det bare ut med en dyne. Ja. Den er på. Velkommen alle sammen. Veldig godt å se så mange. Vi har hatt noen triste seminarer under pandemien, så det var veldig hyggelig at det er nesten fullt her, og så er det mange som følger med på nett. Det er noen verdier og behov som vi har definert som så viktige at vi, eller FN tidligere har ment at det er menneskerettigheter. Og retten til utdanning er en av de menneskerettighetene. Og det var slik at når FN etter 2. verdenskrig begynte å se på menneskerettighetene og definere de, så var retten til utdanning en av de første menneskerettighetene som ble fremhevet. Nå reflekteres denne rettigheten både i vår grunnlov og i barnekonvensjonen. I Norge så har vi da valgt å grunnlovfeste retten til utdanning. Det at noe er gitt grunnlovsrang, i hvert fall i Norge, betyr at man har ønsket å prioritere det, og at man vil styre samfunnet etter det, og at man holder denne verdien veldig høyt. I dette rom så vet jo alle hva grunnloven betyr. Det har forrang foran alt annet. Menneskerettighetsutvalget, som foreslo grunnlovsfestingen av en del menneskerettigheter, blant annet retten til utdanning, de sa at de ønsket å synliggjøre en sentral menneskerettighet, og sikre at lovgiver ikke la skoletilbudet falle inn under de minstekravene som bestemmelsen oppstiller. Så det var en viktig beslutning som Stortinget tok i 2014. Så litt tilbake til den tiden vi har vært i. Hvis det er noen som var i tvil om retten til utdanning var eller er en menneskerett, og til og med grunnlovfestet, så håper jeg ikke at det er noen som er i tvil om det etter 2 år med pandemi, og jeg ser på deg, Tonje, og etter en streik. Men denne tiden, i hvert fall mener jeg, har vist oss også hvor sårbare disse rettighetene er, og da også særlig retten til utdanning. Og hvor sårbare de kan være i møte med andre konkurrerende rettigheter. For av og til så må de veies mot andre rettigheter som ofte de voksne har. Både under pandemien og for så vidt under streiken så skulle retten til utdanning veies mot andre rettigheter. Det var retten til liv og helse, og det var streikeretten. Dette er utfordrende avveininger, og det er særlig fordi barn som gruppe ikke høylytt kan kreve sin rett i like stor grad som det voksne kan. Noen skal verne om deres rettigheter. Barn kan heller ikke påvirke samfunnet via valg, og de er på en helt annen måte enn voksne, helt prisgitt myndighetene, at de holder deres rettigheter høyt, verner om dem, både i og utenfor kriser, og i og utenfor streik. Barns avhengighet av voksne og barns sårbarhet, som man snakker om, er en av årsakene til at man i 2014 fikk en egen bestemmelse i grunnloven, paragraf 104 annet ledd, hvor det står at barnets beste skal være et grunnleggende hensyn ved alle handlinger eller avgjørelser som berører barn. Og denne bestemmelsen gjelder også i og utenfor krise og i og utenfor streik. Selv om retten til utdanning er grunnlovfestet, så er det barnekonvensjonen, det skal vi høre om mye i dag, som har den mest detaljerte reguleringen av denne rettigheten. Det er regulert i særlig 2 artikler, og som dere vet, for å minne om det, barnekonvensjonen er gjort til norsk lov, og med forrang. Så hvis det er motstrid, det blir det jo sjelden, for man tolker seg ut av en motstrid, men blir det motstrid, så skal barnekonvensjonen gå foran. Disse 2 artiklene som regulerer retten til utdanning, det er artikkel 28, som skal sikre alle rett til utdanning, mens artikkel 29 stiller krav til utdanningens innhold. Og det siste er viktig, fordi det også er fremhevet at utdanningen skal ta sikte på å utvikle barnets potensiale fullt ut. Og det vil jo da si at hvis det er noen barn som strever på ulike måter, så skal de også ha muligheten til å nå sitt potensiale fullt ut, og da må det tilrettelegges på en eller annen måte.
Utdanning har avgjørende betydning for barns utvikling og muligheten for å delta i samfunnet også senere i livet. Og kvaliteten på utdanningen er avgjørende for at vi skal kunne bygge et godt demokrati og et likeverdig samfunn. Utdanningen skal utjevne forskjeller i samfunnet og har en viktig funksjon med å forebygge utenforskap i voksenlivet. Under pandemien så ble vi også minnet om, gjentatte ganger, om at utdanningen i seg selv er viktig, men at skolen også har andre funksjoner som er viktige i barns liv. Det gjelder deres generelle utvikling, deres sosiale tilhørighet og deres psykiske helse. Og samtidig som at utdanningssystemet vårt skaper muligheter, kan det skape forskjeller, fordi konsekvensen av å falle ut av skolen i dag kan være veldig store. Så utdanning eller mangel på utdanning utgjør en risikofaktor i barns liv. Dersom barn ikke har et trygt miljø eller ikke opplever læring og mestring, kan utdanningsarenaene utgjøre en risikofaktor for utviklingen deres. Det er i Norge i dag to forhold særlig som gir økt fare for å havne i utenforskap i voksenlivet. Det er lite utdanning og dårlig helse. Og det er disse to forholdene er også av og til at de henger sammen. Måten vi innretter opplæringstilbudet vårt til barn og unge vil i stor grad påvirke om vi klarer å redusere det antall voksne som havner i denne kategorien. Norge har kommet langt i å oppfylle retten til utdanning, og på noen punkter så har vi fortsatt likevel en vei å gå. Og det er det vi skal snakke mye om her i dag. Det handler om selve tilgangen til utdanningen, men det handler også mye om innhold. Og spørsmålet er, har vi i dag en utdanning med et innhold som sikrer at alle barn får muligheten til å utvikle seg, er blant annet noe av det jeg håper at vi kan få diskutert gjennom denne dagen. Det jeg nå har sagt er grunnen til at vi har valgt å løfte retten til utdanning på Lucy Smiths seminar, barnerettighetsdag, som vi har årlig. Dette er et arrangement som de fleste av dere vet at vi hos Barneombudet arrangerer sammen med Institutt for privatrett og Institutt for offentlig rett og Norsk senter for menneskerettigheter her ved Universitetet i Oslo. Så da skal jeg gi ordet til Rune, som er Barneombudets skolemann, som skal guide oss gjennom dagen og introdusere de ulike talerne. Så velkommen, jeg gleder meg til å høre dere. Ja, tusen takk for din innledning på dagen. Det var altså Barneombudet Inga Beiring, hvis noen skulle være i tvil. Og igjen, veldig velkommen til alle dere som er her i dag. Utrolig hyggelig at dere har valgt å dele denne dagen med oss. Og det er ikke bare dere som er her fysisk, som Inga nevnte. Vi har også over 300 som følger oss digitalt i dag, fra Danmark i sør til Longyearbyen i nord. Hei til dere. Dere som følger oss på skjermen i dag, håper dere får også få et godt utbytte, til tross for at dere må ordne lunsj selv i dag. Det slipper vi andre. Litt praktisk informasjon. Vi er i gamle, flotte, ærverdige lokaler. Ulempen med det er at det ikke er tillatt å ta med seg mat eller drikke inn, så vet dere det. Toaletter derimot, de kan vi benytte, og de er i kjelleren, går ut i gangen der og ned. Rømningsveier, hvis dere kikker litt kjapt opp, så ser dere de grønne skiltene. Hvis det skulle mot formodning skje noe som ikke vi har planlagt. Lunsjen får det servert rundt klokken 12, pluss minus noen minutter. Kommer tilbake til litt informasjon rundt det etter hvert. Men da er vi klare til å gå videre. Vi har fått en intro av Inga her. Vi har en rekke spennende foredragsholdere. Vi har et tema som er svært aktuelt og ikke minst viktig. Og dagen deles inn i fire bolker. Og den aller første, det er, har vi kalt skolens juridiske og samfunnsmessige betydning. Og vi er ikke barneombudet uten grunn. Vi slipper selvsagt til elevene først. Her sitter Aslak Berntsen Husby, som er leder av elevorganisasjonen. Og han skal fortelle myndighetene, han skal gi tre råd om retten til utdanning. Vær så god, Aslak.
Tusen takk. Skal bare få med litt vann her nå. Tusen takk. Mitt navn Aslak. Jeg leder elevorganisasjonen. Vi representerer og organiserer elevrådet I Norge og representerer omlag 180.000 elever I ungdomsskolen og videregående. Når jeg fikk spørsmålet om å holde presentasjoner og tre anbefalinger til da, Tonje, og om hvordan vi skal sikre alle barn en rett utdanning, så kunne jeg komme med egentlig en god del råd, men har bestemt meg for de tre jeg synes viktigast. Og det første ganske åpenbart for meg, for det egentlig barnekonvensjonen åpner om med utdanning, at alle barn skal ha rett til tilgang på utdanning, men at den også skal være gratis. Og I Norge så har vi ganske stor stolthet I at vi snakker om at vi har en gratis skole, og at alle barn har tilgang på den, og at alle barn skal på skole, og at alle utgifter dekt. Og det kan jeg være enig I frem til man kommer opp til videregående. For det her det kommer et stort skille hos barn utifra hva de har lyst til å gå videre med. For de elever som ønsker å gå på videregående yrkesfaglig retning, de nødt til å legge ut masse mer penger for å gå på skole enn det en elev som går på studie nødt til å gjøre. Hvis du bor lenger unna enn andre elever til skolen, eller du har lyst til å gå på en linje som lenger unna det enn andre elever, så må du leve på utrolig lite penger som borteboer for å gå videre. Og I Norge så har vi også hatt en økende tendens til å ta så her enkelte linjene eksempelvis, som medie og kommunikasjon, og ikke sette I det offentlige for mange elever, men sette bak privatskoler. Når en elev velger yrkesfag, så det slik at alle skoler ønsker at eleven skal kjøpe inn en del av utstyret selv. Og fra linje til linje så varierer det I stor grad hvor masse den summen her For enkeltelever så det noen hundrelapper, for enkeltelever det noen tusenlapper. For de elevene som betaler mest så det snakk om 10.000 kroner de må legge ut for å kjøpe inn alt utstyret frem til utdanningen. Og det har skjedd framskritt på utstyrskjøpene. Jeg var veldig fornøyd med det statsbudsjettet som ble lagt frem. Skolen ble betydelig billigere, men det fortsatt en stor forskjell på billig og gratis. For nå det enkelte elever som får nesten alt utstyret sitt dekket på yrkesfag, men det fortsatt elever som har et gap på 5.000 kroner igjen å dekke. Så for eleveren så det mange som merker godt de økningene som kommer. For mange så har det nesten ingenting å si. Også det elever som nå har fått en økning på borteboerstipendet. De har fått mer kroner til å legge ut for bolig, for å legge ut for egentlig det de trenger for å leve. De 15, 16, 17, 18-åringer som flytter fra foreldrene sine for å bo alene på en videregående skole. Og det tilbudet de får først økonomisk, men også generelt støtte utenom det, såpass svagt at de elevene ofte har det mye vanskeligere enn andre elever. Hvis du født over 40 kilometer unna din nærmeste videregående skole, så må du flytte for å gå på den skolen. Du må flytte, for hvis du tar en kollektivtransport, så må du ta store deler av dagen din og sitte på buss. Tid du mister til søvn, tid du mister til fritid, tid du mister til å bare være en ungdom og ha det sosialt med vennene dine. Når du flytter, derimot, så får du fra med neste skoleår litt over 5.500 kroner I støtte. Den støtten her rekker ikke til å dekke boutgifteren for de fleste eleverne, og så sitter de igjen med alt det andre som skal dekkes. Elever ser at de har tre utveier. De kan ta opp lån, de kan få støtte fra foreldrene sine, eller de kan skaffe seg en jobb. For de her elevene så eksisterer ikke heltidseleven på videregående skole. For de her elevene så må de søke andre måter å få finansiert utdanningen seg på. Gratis skole en av de viktigste tingene som jeg synes regjeringen skal jobbe med, og som viktigst for at elever skal ha sikret rett opplæring. Vi også ikke bare tilgjengeligheten og at skolen skal være gratis, vi må også se på kvaliteten og hvilke tilpassninger vi legger til elever. Alle elever forskjellige.
vi er født med forskjellige hjerner, vi er født med forskjellige kropper. Det betyr at vi har forskjellige forutsetninger for å kunne lære. Enkelte elever, de sliter med å lese. Enkelte elever, de sliter med å skrive. Enkelte elever, de sliter med et annet problem som skolen må løse. Hvis vi ikke evner å tilpasse opplæringen av norsk skole, så evner vi ikke å kunne tilby en opplæring, en fullverdig opplæring, og den beste opplæringen vi kan gi til norske elever. Og her har vi en del utfordringer. Det første er definitivt at den pedagogiske kompetansen hos lærepersonalet på norsk skole, det for dårlig. Omtrent 20% av lærerne i Norge, de ikke lærerutdannet, de ikke kvalifisert, og vi nødt til å sikre at de her lærerne, eller de lærerne som i norsk skole, først og fremst lærere. Det fordi da kan vi ikke bare sikre en tilpasset opplæring for elever som har tydelige behov for å få opplæringen tilpasset, men vi kan også sikre en tilpasset opplæring for den gjennomsnittlige elev, som lærer forskjellig, som har forskjellige preferanser, og vi kan sikre at de her elevene, de får sine behov og sine preferanser møtt av skolen. Og den eneste måten vi gjør det her på, det å snakke med elevene. Hvis man skal sikre at elever har en så god opplæring som mulig, så må vi også lytte til elevene. Vi i elevorganisasjonen snakker veldig masse om elevmedvirkning, og vi skal snakke mer om elevmedvirkning senere i dag. Men det tydelig at hvis ikke lærere snakker med elevene sine, hvis de ikke kommuniserer med dem og snakker om deres behov og sine ønsker for opplæring, både som individ, hvilke behov de som personer har for å få en bedre opplæring, men også som klasse, da kommer ikke vi til å kunne gi dem en opplæring som de kan lære så masse som mulig ut av. Lærere må tilpasse hvordan de gjennomfører undervisningen sin til klassen sin. De må tilpasse hvordan de snakker til elevene sine til eleven sin. Og elever må få lov å komme med innspill, ikke kun på enkle spørsmål der de kan velge, men også på hvordan læringen skal gjennomføres fra start til slutt. Hvis elever ikke føler at de får lov å bidra på opplæringen, bidra i hvordan læringsmiljøet blir formet, der kommer også eleverne til å bli demotivert. Der kommer også eleverne til å ha mindre lyst til å lære, ha mindre lyst til å være på skolen. Hvis elever har en tilhørighet til den opplæringen som faktisk foregår i norske klasserom, så sikrer vi at norske elever faktisk lærer så masse som mulig av den opplæringen vi driver. Men det ikke bare på opplæringen og det rent faglige utfordringene våre ligger. Vi må også sikre at vi jobber bedre med norske elever når det kommer til skolemiljø. Jeg mener at hvis vi skal sikre at alle har tilgang på opplæring, så må vi også sikre at alle elever føler seg trygge på skolen. At de føler de har en skole som de kan dra til, som lytter til dem, som tar vare på dem, og sørger for at de blir hørt, og sørger for at deres behov blir møtt. Ser vi til ungdataundersøkelsen, så har vi sett over flere år at stress har økt i norsk skole i 20 år. Ser vi til ungdataundersøkelsen, ser vi også at trivsel, hvor godt elever har på skole, har også gått ned over flere år. Dette ikke et problem som man kan koble opp til en viss regjering som har drevet skolepolitikk. Det har gått på tvers av flere regjeringer. Dette et problem som har vært lenge. Ser man på mobbetalleren som kommer frem i elevundersøkelsen, så står det bom stille på 7% over flere år. De tiltakene vi har på å forebygge mobbing, de fungerer ikke. Tiltakene vi har for å sørge at elever skal ha det bedre på skolen, de fungerer ikke. De tiltakene vi har for å få frem sosial læring, for å sikre skolemiljøet, de fungerer ikke. Nå har vi visst nok ikke hatt de tre beste skoleårene for å reversere de tiltakene. Vi har vært borte fra skolen. Vi har hatt hjemmeskole. Vi har ikke kunnet vært med medelevene våre. Og i år så var læreren borte store deler av skoleåret for mange elever. Men det klart at når elever ikke får en skole, en sosial arena, så har man ikke forutsetningene for å kunne lære på en god måte. Hvis eleveren får komme på skolen, får lære seg å være med elevene sine, og at vi sikrer noe nye måter å gjøre det på. Vi snakker mer med elevene våre om hvordan de trenger et skolemiljø, hvordan de kan sikre at sitt skolemiljø mer tilpasset dem, og at vi tenker nytt om hvordan vi skal se på utfordringer som mobbing, at vi tenker nytt på hvordan vi skal se på skolemiljøet, at vi fokuserer mer på det, og ser mer til forskningen og holder oss på den arenaen, da kan vi begynne å snu på statistikken.
Jeg tror at en av de største utfordringene vi har at vi setter faglig læring, altså de faga, opp imot det sosiale. Vi ser på trivsel og læring som to motstandere av skolen, så vi må balansere. Jeg synes tvert imot at de er to av den samme tingen. Elever kan ikke lære hvis de ikke har det bra på skolen. Hvis de ikke har det bra på skolen, så kommer de ikke på skolen. Da har de ikke noe sted å lære. Så det tydelig at det skolemiljøet vi lager, den sosiale læringen vi driver, og hvordan vi skal forbedre det, må endre seg. Og det burde endre seg kjapt, i min mening. Vi har ikke hatt, igjen, den beste skolen å bevise det på. Men jeg tror at hvis vi setter oss ned sammen og jobber med det, så tror jeg at vi kan også sikre det også. Min anbefaling til regjeringen, det at skolen skal være gratis. Opplæringen, den skal være tilpasset hver enkelt elev. Og skolen skal være et trygt sted å være på. Hvis vi har det, så vil vi komme en god og lang vei og sikre opplæring for absolutt alle i Norge. Da vil vi komme en lang vei på å sørge for at den barnekonvensjonen vi har sagt at vi skal følge, at den faktisk blir fulgt. Og jeg tror også at det fører oss et steg nærmere og skape verdens beste skole. Og det gjør vi ikke hver for oss. Og som elev så kan jeg i hvert fall si, det gjør vi definitivt med eleveren. Eleveren blir ikke lyttet til godt nok i skolen. Vi blir lyttet til på, i regjering, og vi blir lyttet til på sånne konferanser som det her. Men det ingen som hører på elever når vi går tilbake til klasserommene våre, til fylkeskommunene, til fylkespolitikeren, til kommunepolitikeren. Der hører man oss ikke. Tusen takk for meg. Tusen takk for tydelig råd, Aslak. Yes. Det blir blomster på deg. Ah. Og mer kan en gutt på 20 ønske. Det er godt sagt. Jeg skal ta med til kontoret. Strålende. Gaveblomstene for øvrig, og dekorasjonene er for øvrig laget av elever på Edvard Munch videregående. Takk til de, så vet dere det. Så vi veldig glade for at kunnskapsminister Tonje Brenna har takket ja til å komme til oss i dag, i en ellers så travel hverdag. Hun skal fortelle litt om hvilke pågående prosesser det fra regjeringens side. Så er vi på å ivareta barns rett til utdanning. Og etter å ha hørt Ingas innledning, så er det ikke noe tvil. Du er satt til å ivareta Norges kanskje aller viktigste oppgave. Vær så god, Tonje. Kjære alle sammen. Utdanning er nøkkelen til de aller fleste goder vi har i samfunnet vårt. Og var det en som skjønte det, så var det Lucy Smith. Derfor så synes jeg egentlig koblingen mellom utdanning og Lucy Smith er veldig fin og verdt å minne om, fordi hun levde og jobbet for den koblingen egentlig gjennom alt hun gjorde i sitt liv. Det ene var, og kanskje viktigst for å få den verden åpnet, var at hun selv ble jurist. For det første var hun eneste i sitt kull som var kvinne da hun begynte å studere jus, men hun ble også den første som tok juridisk doktorgrad, og den første jusprofessoren som var kvinne i Norge det året jeg ble født. Det andre hun gjorde, som var innmari smart, men som kanskje kom som en konsekvens av det første hun gjorde, det var at hun koblet jus og utdanning. Fordi hun hele tiden var opptatt av at det hjalp ikke bare å ha en rettighet, du måtte også vite om rettigheten du hadde, og vite hvordan du tok den i bruk. Og det gjorde hun som rektor her, det gjorde hun som jusprofessor, og det gjorde hun også når hun jobbet i FNs barnekomité. Så som en ganske vanlig jente fra SM, som ikke har gått på juridisk fakultet, så synes jeg det ekstra stas å få lov til å være med på koblingen mellom utdanning og Lucy Smith. Da jeg holdt mitt første innlegg for Stortinget som kunnskapsminister, så snakket jeg om Kristi Krybbe skole i Bergen. Det gjorde jeg fordi Kristi Krybbe skole egentlig et veldig godt bilde på det som oppsummerer det som bør være den til enhver tid gjeldende utdanningspolitikken, nemlig at alle barn skal ha rett til utdanning og muligheter i livet.
Den gangen Kristi Krybbe skole ble startet, så var det 24 forretningsmenn som kom sammen i Bergen for å lage en skole for de aller fattigste ungene der. Først fikk de som hadde mistet begge foreldrene sine plass ved skolen. Så fikk de som hadde mistet faren sin plass ved skolen. Og så til slutt fikk alle fattige barn plass ved skolen. Det første skoleåret var det 32 gutter og 8 jenter som fikk plass ved Kristi Krybbe skole. Og med det så hadde arbeiderklassens barn også fått et skoletilbud. Gjennom de mer enn 300 årene som har gått siden den gang, har vi bygget den norske skolen stein på stein med det samme ønsket i bånd. Nemlig at alle barn skal ha mulighet til å lære, til å ta utdanning og bli aktive samfunnsborgere. Og selv om artikkel 28 og 29 i all hovedsak handler om rett til utdanning, altså forstått som undervisning i skole, så har jeg egentlig lyst til å begynne litt før skolen, nemlig i barnehagen. For jeg mener det på høy tid at vi anerkjenner barnehagen som den første og veldig viktige delen av utdanningsløpet som barnehage er. Det ene er at forskning forteller oss stadig mer om hvor viktig barnehagen er for de første årene av et barns liv. Men det andre er at nettopp den kunnskapen gir oss noen helt andre muligheter til å bruke barnehagen smartere, nettopp for å hjelpe unger i gang med de viktige årene de har rett foran seg, men også det videre liv i skole og etter hvert som mennesker. Derfor er jeg opptatt av at barnehagen skal være tilgjengelig for alle. Gjennom de siste par tiårene så har jo egentlig Norge vært gjennom en formidabel barnehagerevolusjon. Bare da min mor fikk meg, kostet barnehage enormt. Det var få plasser, og det var egentlig et tilbud til noen få. I dag er barnehage et tilbud til alle. Vi har rettigheter knyttet til barnehageplass. Men vi vet allikevel at pris er et hinder for mange til å delta i barnehage. Derfor er jeg glad for at vi for første gang på 10 år har redusert barnehageprisen. I tillegg til at barn i familier hvor det er mange barn, der får tredje barnet gratis plass i barnehagen. Og det blir også gratis barnehage i Nord-Troms og Finnmark hvis vi får vedtatt statsbudsjettet som nå ligger i Stortinget. Men gode barnehager handler jo ikke bare om at barnehagene må være tilgjengelig. Og det litt sånn absurde egentlig på hele utdanningsfeltet er jo at jo mer tilgjengelig noe blir, jo viktigere er det at det du får være del av er godt. Rett og slett fordi flere barn går i barnehage og i skole. Derfor må vi øke kompetansen i barnehagen samtidig som vi øker prisen. Vi må ha flere barnehagelærere, vi må ha flere fagarbeidere. Og vi kommer i løpet av vinteren til å legge fram en ny nasjonal barnehagestrategi som peker retning for hvordan barnehagen skal se ut fram mot 2030. Jeg mener at barnehage er en for lite omtalt del av utdanningsløpet, og jeg mener alle vi som er opptatt av at barn reelt sett skal få innfridd sine rettigheter, vi må også være opptatt av barnehage. Så har Norge et av verdens aller beste utbygde skolesystemer. Og vi har valgt å gjøre noe grunnleggende annerledes enn det man har valgt å gjøre i veldig mange andre land. Vi har nemlig laget et skolesystem som ikke bygger på et klassedelt samfunn. Tvert imot. Normalen i de aller fleste vestlige land, det er at det er lommebok, religion, foreldrenes inntekt eller utdanning eller interesser som avgjør hvilken skole du går i. I Norge har vi egentlig gjennom 300 år tatt det motsatte valget, og sagt at alle våre unger skal møtes i de samme klasserommene, der de kan lære sammen, bli kjent med hverandre, og møtes uavhengig av bakgrunn. Og jeg tror det er noe av det som gjør Norge til nettopp Norge, et samfunn med høy tillit, med små forskjeller mellom folk, og med sterk opplevelse av å tilhøre et fellesskap. Men små forskjeller og høy tillit og sterke fellesskap, det er ikke resultatet av naturgitte forutsetninger. For naturen vil alltid trekke og slite oss fra hverandre, og motsetningene blir tydelige, men det er resultatet av aktive valg vi har tatt, og som vi må fortsette å ta. Og derfor så tror jeg at dette blir enda viktigere fremover. Fordi skolen skal både danne og utdanne våre elever, og i sum skal det gjøre de ungene forberedt på det samfunnet de skal møte. Og etter hvert som samfunnet blir mer og mer mangfoldig, vi er mer forskjellige, foreldrene våre kommer fra stadig flere deler av verden, så krever det noe annet
av hvor opptatt vi må være av mangfoldet også i klasserommene. For ser for det at samfunnet blir mer sammensatt, mens klasserommene blir likere. Det vil jo bety at skolen år for år forberedte elevene våre dårligere på å bli samfunnsborgere i andre enden av et utdanningsløp. Og jeg synes av og til når vi har sånne litt sånn harde politiske debatter om privatisering og sånn, at dette blir liksom litt underkommunisert og karikert. Fordi de som er opptatt av at vi skal ha mange privatskoler, eller at dette skal være et felt som ikke er regulert i det hele tatt, de sier jo at liksom, men herregud, det må da være lov å kjøpe seg til litt bedre utdanning. Men hvis vi tenker det eksperimentet helt ut, så har vi jo et klassedelt skolesystem, hvor den som har en gitt interesse, eller den som har en gitt størrelse på lommeboka, kjøper seg inn til et annet sted enn alle de andre. Og da har vi klasserom som er mindre fargerike og sammensatte og mangfoldige enn det samfunnet ungene våre skal ut i. Og da forbereder vi elevene våre dårligere på det samfunnet de skal være en del av. Derfor er jeg glad for at vi har strammet til på muligheten til å etablere privatskole, ikke bare på grunn av de litt sånn karikerte motsetningene som av og til kommer fram i den politiske debatten, men fordi det grunnleggende oppdraget til vårt utdanningssystem er jo punkt 1, alle unger skal ha mulighet til å ta utdanning. Punkt 2, den utdanningen skal forberede ungene på det samfunnet de skal ut i. Og så er det veldig mange andre ting som også har endret seg de siste årene, og fordi oppdraget mitt er å se fremover og nåtid og ikke bakover, så skal jeg nevne dette veldig, veldig kort. Den gangen vi fant på hvordan skolen skulle se ut, den dagen vi fant på at det skulle ringe ut omtrent til lunsj for de yngste elevene våre, da var det veldig mange foreldre som var hjemme, og som særlig mødre som ikke jobbet. I dag er det ikke sånn. I dag er det ingen hjemme når det ringer ut for første, andre, tredje og fjerde klasse klokka 12:01. Derfor mener jeg at vi må jobbe bedre med å få god kvalitet på SFO, eller AKS som det heter her i Oslo, rett og slett fordi det er blitt en del av hverdagene til elevene våre, og da må det også være god kvalitet på SFO-tilbudet. Så er jo egentlig titelen på foredraget mitt, hvordan ivaretar de pågående prosessene på skolefeltet, barns rett til utdanning. Og da har dere jo hørt at det ene er at jeg er opptatt av at vi skal ha en sterk fellesskole, der alle barn reelt sett har lik tilgang på utdanning. Jeg er helt enig i det Aslak sier. Vi skal holde gratisprinsippet høyt. Men i tillegg til det, så må vi sørge for at noe av det som bekymrer meg veldig, stopper opp, og at vi finner bedre løsninger på det, nemlig at min veldig sterke magefølelse, ikke fordi noen er slemme eller dumme eller mener vondt, men min veldig sterke magefølelse, det er at vi i dag har rigget oss med en skole som forventer at eleven tilpasser seg, heller enn at skolen tilpasser seg den eleven som kommer. Og det handler om veldig mange forskjellige ting, men det grunnleggende spørsmålet vi alle må stille oss, alle som jobber med barn, enten det er i skolen eller andre tjenester, eller om det er jeg som beslutningstager, eller om det er noen av dere der dere har deres virke, det er jo, hva er det beste for dette barnet? Og noen ganger så synes jeg liksom, vi blir liksom parodiske når vi snakker om alle disse utfordringer knyttet til det å samarbeide. For la oss si at vi er 2, 3, 4 tjenester koblet på et barn som har en utfordring vi skal løse. Oppdraget vårt er egentlig å ta et steg tilbake og spørre, hva er best for dette barnet? Men i stedet så blir vi litt sånn gående i hver vår silo og er opptatt av at det er min ansvar og det er ditt ansvar, og nei, det stopper her og der overtar du. Men det grunnleggende spørsmålet er, hvordan sørger vi for at vi løser de utfordringene hvert barn står overfor, og sørger for at det barnet da igjen kan trives, være med, særlig i skolen. Jeg tror vi undervurderer hva det betyr for et menneske å oppleve å bli utstøtt av skolen, eller at skolen ikke er et sted for meg, fordi jeg tror det grunnleggende sett kan endre måten mennesker ser på samfunnet, om du har en opplevelse av å få lov til å høre til eller ikke. Og derfor så synes jeg egentlig Aslak oppsummerer det veldig godt. Hvis vi ikke trives og er trygge og har det bra, så er vi ikke mottagelig for læring. Og det er ikke en motsetning mellom trivsel og læring. De må virke sammen. Men så er det også veldig mye bra i norsk skole. De aller fleste elevene sier at de er motiverte og trives. De aller fleste opplever tilhørighet og vennskap. Og veldig, veldig mange norske elever er ekstremt glad i læreren sin. Altså det er helt sånn vilt hvor glad de er i læreren sin, når vi spør særlig de yngste barna hvem som er viktigst for dem. Og der vi for noen år siden hadde mye større utfordringer knyttet til bråk og uro og forstyrrelser, så er det nå mer arbeidsro. Og ikke minst, stadig flere gjennomfører videregående.
Men samtidig så ser vi noen utviklingstrekk som bør bekymre oss. Vi vet at stadig flere elever, og med stadig flere så mener jeg fortsatt allikevel av den delen av helheten som ikke trives, de aller fleste har det bra, men allikevel stadig flere sier at de ikke trives like godt på skolen, at det er en del som opplever at de ikke passer inn i skolen, og det er også en klar utvikling, særlig de siste 6-7 årene, på at elever er mindre motiverte. Det er også en del elever som kjeder seg, og som er mindre stressa. Så tror ikke jeg vi klarer å lage en skole der alle har det gøy hele tiden, og det å kjede seg er kanskje også en del av det å vokse opp. Men det at skolen må være relevant, er jo helt grunnleggende for den enkeltes mulighet eller interesse for å ta imot den kunnskapen en kan få gjennom skolen. Og de siste årene så har det også vært en del flere ungdommer som forteller oss at de strever med psykiske plager, særlig blant jentene. Dette skjer ikke bare i Norge, det skjer også internasjonalt. Og da er spørsmålet, hva er det som driver fram denne utviklingen? Klarer vi gjennom det utdanningssystemet vi har å bøte på det negative og forsterke det positive som gjør at barn og unge kan leve gode liv? Dette er jo ekstremt sammensatt. Og alt vi har av problemer som kommer til uttrykk i skolen, skal ikke løses i skolen alene, og kommer heller ikke fra skolen. Men skolen er et enormt viktig sted for våre barn og unge. Noe av det vi prøver å finne svaret på er dette når vi går i gang med arbeidet med stortingsmelding om ungdomstid, eller 5. til 10. trinn. Og de av dere som er litt sånn, opptatt av detaljer og litt nerdete anlagt, sånn som meg, dere tenker nå 5. til 10. trinn, det er barneskole og ungdomsskole. Hva er det som foregår? Kan man lage en stortingsmelding om det? Og jeg er opptatt av at det er nettopp det vi skal. Fordi det vi vet om våre elever, det er at når de kommer inn i skolegården første skoledag, når de er 6 år, så er de klar for livet. De er positive, de er entusiastiske, de gleder seg. Og så et eller annet sted rundt 4. og 5. klasse, så skjer det noe, da detter motivasjonen litt, vi mobber hverandre litt mer, vi trives litt mindre, og derfor er det det knekkpunktet vi må inn i, finne ut av, og løse den siste delen av grunnskoleløpet. Vi har et eget elevpanel med veldig ivrige elever fra hele landet, som stadig forteller meg hva de mener vi skal endre. Vi snakker med forskere, og vi snakker med lærere og med skoleledere. Men en av de tingene som allerede er ganske klart for meg, etter å ha snakket en del med disse elevene, det er at de synes de sitter for mye stille, de synes de er for mye passive, og de synes de har litt for lite påvirkning på hvordan skoledagen ser ut. Og derfor så tror jeg vi er nødt til å rigge oss med en skole som punkt 1 tilpasser seg i møte med den enkelte elev, men vel så viktig at vi sørger for at vi har en skole der vi lærer i alle fag, på tvers av alle fag, der vi lærer med nesa både dypt begravd i en bok, men også hengende opp i et tre utendørs. Der hvor verkstedet og biblioteket og museet og skolegården og bare i en spennende relasjon til et annet menneske, der lærer vi der også. Og vi har egentlig på skoleområdet 10.000 dilemmaer som hele veien trekker oss, tror jeg, i retning av noen grunnleggende fag og noen grunnleggende måter å lære på. Og bare for å ta et eksempel på hvordan vi av og til kan bruke ressursene våre feil uten å mene det. Hvis du alltid tester hvordan elevene gjør det i norsk og matte, så blir du opptatt av hvordan elevene gjør det i norsk og matte. Og da bruker du mer ressurser på norsk og matte, både fordi du vet mer om hvordan elevene gjør det i norsk og matte, men du blir også opptatt av at elevene skal gjøre det bedre i norsk og matte. Er du med? Og det er bra å gjøre det bra i norsk og matte. Vi skal bruke masse ressurser på norsk og matte. Det vi ikke får med oss da, det er jo Aslaks perspektiv. Var det trivselen som gjorde at vi gjorde det så godt i norsk eller matte? Var det måten vi lærte på? Var det noen andre fag vi kunne brukt norsk og matte i som gjorde at vi skjønte det bedre? Var det gøyere å lese en oppskrift i mat og helse enn å lese Ibsen i norsk? Men allikevel leste vi norsk. Vi blir veldig snevere hvis vi hele tiden skal forfølge disse øyeblikksbildene som det vi tester gir oss. Vi må tenke bredere på læring. Læring skjer i alle fag, med alle deler av kroppen, med alle deler av hodet, og på veldig mange ulike måter, på veldig mange ulike steder. Så skjønner jeg nå at min tid er i ferd med å renne ut, og nå hørtes det som jeg skulle dø, det skal jeg ikke, men jeg skal gå hjem for landing. Det ville jo vært en synd å være på juridisk fakultet uten å nevne opplæringsloven, som vi er i, godt i gang med. Det var det Solberg-regjeringen som startet arbeidet med ny opplæringslov, og vi skal få lov til å legge den frem til neste år. Jeg mener jo at det er kanskje den viktigste barneloven vi har i Norge. Den påvirker jo barn på veldig, veldig mange måter. Den påvirker også veldig mange voksne som jobber med barn.
Og den både tvinger oss og inviterer oss til å samarbeide bedre rundt ungene. Opplæringsloven har jo som viktigste funksjon å være rammeverket rundt all den opplæringen vi gir. Og vi har en svær utredning i bånd for det arbeidet vi gjør. Der har det kommet veldig, veldig mange høringsinnspill, men jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle nevne ett av de forslagene som har vært lagt fram, og som kanskje ikke nødvendigvis betyr noe for den som leser det med det blotte øyet et annet sted enn akkurat her, men som egentlig plukker opp tråden litt der hvor Inga også startet. Nemlig at en viktig del av diskusjonen om opplæringsloven, mener jeg, må handle om det er sånn at vi sier at det er prinsippet om barns beste som skal ligge til grunn, også når vi driver med utdanningspolitikk. Det forslaget har vært på høring, det har skapt stort engasjement, men jeg tror, jamfør egentlig alt det jeg har sagt frem til nå, om dilemmaene, om utfordringene knyttet til samarbeid, om de flokene vi hele tiden skal løse rundt unga våre, så tror jeg at det å minne om det steget tilbake vi alle burde ta av og til, og spørre hva kan vi gjøre for deg for at din dag blir litt bedre nå, det må også gjenspeiles i opplæringsloven. Og derfor så mener jeg at det bør komme tydelig fram i den loven. Det er også sånn at jeg kommer i fengsel hvis jeg nå ikke lekker hva som kommer i loven, men nå har dere tatt signalet, og så håper jeg at dere gleder dere like mye som meg til å lese den når den kommer. Jeg skal avslutte med å si noe av det som er aller best formulert, mener jeg, i overordnet læreplanverk, så vi kan legge oss på minne og ha med oss. Der står det: det er gjennom det daglige møtet mellom elev og lærer at skolens breie formål blir realisert. Lærere må hele tiden gjøre krevende avveininger mellom hensynet til den enkelte elev og hensynet til fellesskapet, mellom å støtte og stille krav, mellom skolehverdagen her og nå, og arbeide med å forberede for fremtiden. Alle elever er ulike, og hva som er elevens beste er et kjernespørsmål i all opplæring. Dette spørsmålet må besvares på nytt hver dag av alle som jobber i skolen. Og min jobb, egentlig oppsummert, er å gjøre det jeg kan for at så kan skje til fyllest. Takk for meg. Tusen takk for et strålende innlegg. Takk for meg. Vi gleder oss veldig til både ny opplæringslov og ungdomsskolemeldingen. Ok, kunnskapsminister Tonje Brenna. Vi haster videre. Mange høydepunkter i dag. Neste ut er vår egen barneombudets Silje Steinar-dotter Hasle. Hun skal gi oss en juridisk gjennomgang nå av retten til utdanning, slik den er nedfelt i Barnekonvensjonen. Kjør på. Takk for det, Rune. Hei alle sammen. Er det noen som har tenkt at altså den overordnede artiklen i Barnekonvensjonen om retten til utdanning, det er viktig, men kanskje litt høyt svevende og kanskje ikke så konkret i forhold til det vi gjør i skolehverdagen? Det er nok mange som har tenkt, og noe av det jeg har lyst til å prøve å overbevise dere om i dag, er også at Barnekonvensjonens artikkel 28 og 29 gir ganske konkret og god veiledning om hva retten til utdanning innebærer, som også er viktig å ta med seg i praksis. Som Inga har vært inne på, så bygger artikkel 28 og 29 på en internasjonal enighet som FN slår fast i verdenserklæringen, og er også tatt fram i Konvensjonen for økonomiske, sosiale og kulturelle rettigheter. Men Barnekonvensjonen gir altså de mest detaljerte bestemmelsene. Og for å forstå egentlig innholdet dette, så må vi også se til FNs barnekomité sin tolkning i generell kommentar nummer 1, den første generelle kommentaren til barnekomiteen, som jeg også kommer til å trekke fram i dag, som er viktig for å forstå innholdet i retten til utdanning. Så jeg kommer til å snakke om artikkel 28, artikkel 29, og litt om hvordan dette også er i Norge. Vi starter med artikkel 28. Jeg skal ta dere gjennom den. Jeg har kortet det litt ned, så det ikke skal bli for mye tekst. Men det første er jo at Norge og alle land skal oppfylle retten til utdanning, at alle barn har tilgang til utdanning, på det man sier på grunnlag, altså gradvis og på grunnlag av like muligheter. Så på grunnlag av like muligheter bygger på prinsippet om ikke-diskriminering. Alle barn, uavhengig av sosial bakgrunn, funksjonsnedsettelse og så videre, skal ha den samme tilgangen.
Og så anerkjenner man at for noen land, så for utviklingsland først og fremst, så må dette kunne oppfylles over tid, dermed gradvis. Men det gjelder jo da ikke for, det et forbehold som da ikke gjelder for Norge. Og de grunnleggende elementene I retten til utdanning for det første gjøre grunnutdanningen obligatorisk og gratis tilgjengelig for alle, altså rett og plikt til gratis grunnskoleopplæring som vi har I Norge. Og så det videregående, som konvensjonen sier, oppmuntrer utviklingen av videregående opplæring og gjør den tilgjengelig og oppnåelig for et hvert barn. Og det som ikke står her, men som Aslak også var inne på, at senere I tekst, eller som står da I teksten også, at dette blant annet innebærer økonomisk støtte ved behov, sånn at man reelt sett da har mulighet til å benytte seg av den videregående utdanningen. Så dette jo ikke en rett til videregående utdanning internasjonalt, men I Norge har vi en rett til videregående utdanning, og det også den rettstilstanden som ble grunnlovsfestet. I grunnloven 109, hvor man sier at det nok neppe aktuelt for Norge å gå tilbake, altså menneskerettighetsutvalget som foreslo bestemmelsen, sa at det vel neppe aktuelt for Norge å gå tilbake på retten til videregående, og så at konvensjonen gir et minimumsvern, men at så lenge vi har det demokrati vi har, så det vel ikke aktuelt for Norge å gå tilbake på retten til videregående. Så det jo det som gjelder I Norge. Med alle egne midler høyere utdanning tilgjengelig på grunnlag av evner, sånn at man skal kunne ha tilgang til høyere utdanning, da ikke basert på at man kan betale for det, for eksempel. Så også her jo støtteordninger viktige, for eksempel, og at vi har offentlige universiteter og høyskoler. Det som ikke står her, men som viktig å nevne, at barnekomiteen også har vektlagt at det oppmuntret statene til å sørge for førskole, altså barnehage- og førskoletilbud. At det viktig for barns utvikling også senere på skolen. Og det jo også en rett I Norge, og som også da blir definert som en del av retten til utdanning. Men så det jo sånn at en ting å ha tilgang, men man må også sikre at alle kan benytte seg og reelt sett har tilgang til utdanningen. Og I bokstav D og E, dette innebærer blant annet dette med å gjøre informasjon og veiledning om undervisningen tilgjengelig. Det jo et første skritt, vite om mulighetene sine. Men også å treffe tiltak for å oppmuntre til regelmessig skolegang og redusere antallet som ikke fullfører. Sånn at staten har en aktiv plikt til å forebygge frafall også. Og her det også, har jo barnekomiteen og Komiteen for økonomiske, sosiale og kulturelle rettigheter også påpekt tidligere at det viktig at Norge også treffer tiltak for å forebygge frafall blant enkelte utsatte grupper. I punkt 2 her også, avsnitt 2, så ser man også at skolens disiplin skal utøves på en måte som I tråd med barnets menneskeverd. Åpenbart at all fysisk straff forbudt, men også annen nedverdigende og krenkende behandling vil være I strid med barnekonvensjonen. Men, ja, så det jo sånn, så det jo helt riktig at I Norge har vi kommet langt når det gjelder oppfyllelsen av tilgangen til retten til utdanning, men det også noen problemstillinger, også I Norge, som vi også skal høre mer om I dag. Tilgang forutsetter at man faktisk har tilgang til hele og deler av skolebygningen. Det ikke alle barn som har, men det skal vi få høre mer om. Skal ikke si så mye mer om det, men det kan nevne at både komiteen for rettighetene til mennesker med funksjonsnedsettelser og barnekomiteen har kritisert Norge på dette området, og også barnekomiteen har sagt at Norge må forbedre den fysiske tilgjengeligheten til skolebyggene. Hvis skolen så vanskelig sted å være at man ikke klarer å være på skolen, kan man jo spørre om man reelt sett, et barn reelt sett har tilgang. Og vi vet også at det noen grupper barn, for eksempel barn med funksjonsnedsettelser, barn I barnevernet, enkelte grupper barn med minoritetsbakgrunn, som har mye høyere frafall. Hvor det som sagt noe som komiteen har påpekt, og som kan kreve at staten aktivt setter inn tiltak for disse gruppene. En problemstilling som barnekomiteen ikke har tatt stilling til, men som er ganske ny, det jo det at vi har jo nå fått en forskrift om rett til opplæring I Longyearbyen, som sier at retten til opplæring ikke for grunnskoleopplæring da ikke vil gjelde for barn med omfattende behov for tilrettelegging. Det er flere momenter her, men dette noe av det. Og som vi har sett, så skal jo retten til opplæring og til retten til utdanning oppfylles på grunnlag av like muligheter, og vi kan da stille spørsmål med om det
om det mulig, om at det vil være en diskriminering å velge å oppfylle retten til utdanning for noen gruppe barn på Longyearbyen. Og så det tillatt å gjøre innskrenkninger i rettighetene ut av en forholdsmessighetsvurdering. Det helt riktig, det det som man også har gjort her. Men som både barneombudet og også blant annet Norges institusjon for menneskerettigheter har påpekt, så kan vi ikke, så vi bekymret for at konsekvensene for barn ikke godt nok vurdert, og at denne forholdsmessighetsvurderingen dermed kanskje ikke grundig nok. Men dette har jo, som sagt, ikke barnekomiteen sagt noe om, men dette jo noe som vi da vurderer også å spille inn i neste rapportering, som det kan være interessant å høre hva de faller ned på. Men, som Inga også har sagt, så jo ikke barns rett til utdanning bare et spørsmål om tilgang. Det kanskje først og fremst også et spørsmål om innhold. Og det fordi artikkel 29 stiller krav til, eller sier noe om hvilke formål utdanningen skal ha, hva det skal føre til. Og for å oppnå disse formålene, så stiller du krav til innholdet, åpenbart. Og det artikkel 29 sier, at barnets utdanning skal ta sikte på å utvikle barnets personlige talenter og evner så langt det mulig. Dette jo et uttrykk for at det barnets behov som skal være i sentrum for utdanningen. Det barnets behov og egenverdi som skal være senteret og hovedformålet med utviklingen. Barnet skal også utvikle respekt for menneskerettighetene. Utvikle respekt for sine foreldre, sin kultur, språk og verdier, og for verdiene i eget og andres land, altså andre lands kulturer. Som barnekomiteen sier, handler dette om å styrke barnets tilhørighet og identitet. Utdanningen skal forberede barnet til et ansvarlig liv i et fritt samfunn, i en ånd av forståelse, fred, toleranse, likestilling og vennskap mellom alle folkeslag. Som barnekomiteen sier, dette handler om barnets sosiale tilpasning og samspill med andre. Hvordan leve i et fritt samfunn og bidra til et fritt samfunn. Og fremme respekten for det naturlige miljøet. Noe som innebærer at man må lære om både globale og lokale utfordringer. Så her ser vi jo utdanningens betydning både for barnet og for samfunnet. Og så det også verdt å nevne her at i andre ledd som ikke står her, så anerkjenner man jo private sin rett til å opprette skoler og institusjoner, men understreker at kravene her gjelder også for private. Men hva innebærer dette? Jo, det som barnekomiteen sier, at dette altså barn, altså bokstav A og det som følger innebærer at man skal ta sikte på en holistisk, helhetlig utvikling av barnet sitt fulle potensial. Det sentrale formålet dette. Og da sier komiteen at dette innebærer at det mer enn bare formell opplæring. Utdanningen skal gjøre barnet i stand til å mestre livet og de utfordringene som samfunnet byr på. Gi barnet nødvendige livsferdigheter og gjøre barnet sterkt og selvstendig. Hele tatt maksimere barnets evner til å delta fullt ut i samfunnet. Det formålet med utdanningen. Og så har jeg lyst til å dvele litt med bokstav A her, og se litt på den engelske originalteksten. For her det jo en liten forskjell. Som vi har sett på i den norske, sier vi at formålet med utdanningen å utvikle barnets personlige talenter og evner så langt det mulig. Men altså i den engelske originale teksten så står det at utdanningen skal ta sikte på the development of the child's personality, talents and abilities to their fullest potential. Altså til det fulle potensial. Så her kan man argumentere for at den norske oversettelsen ikke på helt samme måte fanger opp det samme budskapet. Blant annet har Kirsten Sandberg påpekt i boka Ledelse og styring av grunnskolen at den gir ikke helt uttrykk for det samme positive synet på elevenes utviklingspotensial, og at det ved å si at kan åpne for inntrykk at andre at det tillater å legge vekt på andre momenter i vurderingen av hvor langt det mulig. Sånn at, men her det bare verdt å nevne det at det jo den engelske konvensjonsteksten som skal legges til grunn. Ja, så men litt mer, hva innebærer dette i praksis? Hvordan skal man oppnå dette formålet?
Det som komiteen sier i generell kommentar at artikkel 29 fremhever den individuelle og subjektive retten til en bestemt kvalitet på utdanningen. For å oppnå dette formålet så må utdanningen sette barn i sentrum. Den må være barnevennlig, og den må ta utgangspunkt i at alle barn forskjellige og har forskjellige behov. Faglige behov, sosiale behov, kulturelle behov. Og det det som, som må være grunnlaget for hvordan man da tilpasser undervisningen til hver enkelt. Komiteen viser til Salamanca-erklæringen. Det en UNESCO-erklæring som sier noe om hvordan man skal møte barn med funksjonsnedsettelse eller barn med behov for tilrettelegging i skolen. Og noe av det den understreker at det budskapet om å skifte fokuset fra at en funksjonsnedsettelse, en lærevanske, en egenskap ved barnet, noe som skal behandles og så noe i barnet, men å se på hvordan funksjonsnedsettelser oppstår i møter med barrierer i samfunnet. Hvor stor en lærevanske kommer an på hvordan opplæringen i skolen tilpasset til utgangspunktet. Sånn at vi må rette blikket på hvordan skolens rammer hvordan utgangspunktet for å ivareta alle elever. Og når det gjelder barn med funksjonsnedsettelse, så sier også barnekomiteen at dette krever tidlig innsats, inkluderende tilpasset opplæring og høyt utdannede fagfolk. Dette da også et område som vi har også fått kritikk fra barnekomiteen, som jeg skal komme tilbake til. Skolemiljøet stiller konvensjonen også krav til. En skole som tillater mobbing eller voldelig eller ekskluderende praksis ikke en skole som tilfredsstiller kravene i artikkel 29, sier barnekomiteen. Godt skolemiljø åpenbart viktig for å lære. Men som komiteen også sier at skal man nå formålet med å utvikle barnets gjøre barnet altså forberede barnet på et ansvarlig liv i et fritt samfunn, ja da må de oppleve, da må disse verdiene gjennomsyre opplæringen som man sier. Vennskap, solidaritet og så videre, det må læres i praksis. Og dette jo også et poeng som det siste hovedpoenget jeg har lyst til å ta fram, det nettopp dette her med sammenhengen mellom alle rettighetene i barnekonvensjonen, hvordan disse ikke kan forstås fra hverandre, og hvordan de bidrar til å oppfylle hverandre. Et av formålene jo også, som jeg har sett, at man skal utvikle respekt, barnet skal utvikle respekt for menneskerettigheten og de grunnleggende frihetene. Og da det jo også åpenbart, som komiteen sier, at for å gjøre dette så må barn erfare at deres rettigheter blir oppfylt i skolens praksis. At de kan erfare hvordan menneskerettighetsstandarder blir oppfylt også i praksis. Det handler om å lære om rettighetene sine. Det må inn i læreplanene, sånn som det også Men igjen, dette noe man skal se, man skal erfare bli ivaretatt i praksis. Og da for eksempel gjennom god tilpasset opplæring, gode skolemiljøer og gode medvirkningsarenaer, ikke minst. Og jeg har lyst til å eksemplifisere det litt også med disse generelle prinsippene, som også bærebjelken i barnekonvensjonen. Artikkel 2, vi har allerede snakket om det, at retten til utdanning skal realiseres uten diskriminering av noe slag. Men det barnekonvensjonen sier at diskriminering handler ikke bare om å bli nektet tilgang. De peker på at brudd på prinsippene i artikkel 29, som at barn med funksjonsnedsettelser ikke får god nok tilrettelegging, det også kan også innebære da en diskriminerende praksis som direkte i strid med kravene i artikkel 29. Barnets beste stiller åpenbart krav til alle skolens handlinger, og som komiteen sier, så vil det også være til barnets beste å få en god utdanning, og det stiller krav til, som de sier, at det godt utdannede fagfolk, barnevennlige miljøer og hensiktsmessige eller gode undervisningsformer. Retten til liv og utvikling, det har jo også blitt sagt tidlig i dag, at utdanningens primære formål jo nettopp å utvikle barnets fulle potensial. Men utdanningen må jo også, kan jo heller på ingen måte skade barnets utvikling. En skolehverdag hvor man opplever mobbing kan være direkte skadelig for barnets utvikling, eller mangel på mestring og for lite tilrettelegging kan også være et hinder for barnets utvikling. Men en annen ting også som barnekomiteen fremhever, at en opplæring som legger for stort arbeidspress, som preget av, altså som legger for stort arbeidspress eller primært fokuserer på det å akkumulere kunnskap, det kan også hindre en optimal utvikling og harmonisk utvikling for barnet.
Og det jo verdt å merke seg nå, som vi også ser for eksempel at som Aslak nevnte også, at ungdatatall viser at det press og stress som en konsekvens av i skolehverdagen et ganske økende problem. Artikkel 12 det en forutsetning å høre barn for å oppfylle disse rettighetene og vite hva god opplæring Og igjen, det og ikke minst så det utdanningen også det som gjør barnet sterkt til også i stand til å danne egne meninger og medvirke i samfunnet på en god måte. Helt til slutt, vi har jo fått noen anbefalinger fra barnekomiteen i 2018. Det første handler jo om at både den tilpassede opplæringen og spesialundervisning og tilbud til barn med funksjonsnedsettelser, som vi mange vet, som vi skal høre mer om, ikke har vært bra nok. Og her anbefaler komiteen at man styrker dette, sørger for at de gir bedre utbytte, og ikke minst øker tilgangen til kvalifiserte fagfolk. Det noe av det de understreker, som kan sørge for inkluderende undervisning og ivareta barns behov i ordinære klasserom. Komiteen anbefaler at man øker innsats for å bekjempe diskriminering i skolesammenheng, blant annet på grunnlag av rase, seksuell orientering og også andre grunnlag. Og de anbefaler helt konkret at både ansatte og elever i skolen får økt opplæring og økt kunnskap om dette. Og så berømmer også komiteen Norge for at det har vært en stor innsats for å styrke skolemiljøet og for å jobbe for å bekjempe mobbing, men at det fortsatt en vei å gå, og anbefaler at man fortsetter innsatsen, og særlig da med fokus på å forebygge og bekjempe digital mobbing. Så da var jeg i mål. Takk for meg, og fortsatt fin dag. Tusen takk, Silje. Siden du en del av arrangørene, så får du dessverre ikke noen blomster. Men du får lønn da, i hvert fall. Håper vi, ja. Vi tar 15 minutter. Sørg for at alle tilbake da om 14. Og til dere på digitalt, stay tuned, som vi sier på Toten. Ja. Ok, da setter vi i gang. Da vi klare for del 2, som skal omhandle tilgang til utdanning, barnekonvensjons artikkel 28. Og som vi har hørt, så har vi i Norge noen utfordringer her. Bjørn Erik Thon, som holdt på å si, ved min side sitter, han vel kjent for veldig mange. Han jo da likestillings- og diskrimineringsombud, tidligere vært forbrukerombud og direktør i Datatilsynet. Bred erfaring, eller kompetanse, som kanskje Ivar Frønes ville sagt. Det han skal snakke om i dag, det tilgangen til opplæring gjennom universell utforming av skolebygg og læremidler. Så vær så god, Bjørn. Da ble det bedre lyd. Takk for invitasjonen. Veldig glad for å bli invitert hit. Jeg var og snakket her for noen år siden også, om noe helt annet. Da jobbet jeg et annet sted, for den jobben jeg har nå, den begynte jeg på i februar. Og jeg ble tidlig involvert i arbeidet med digitalt læringstilbud for barn med funksjonsnedsettelse, og da særlig blinde og svaksynte barn.
Og det det jeg skal snakke mest om. Jeg kommer ikke til å si så veldig mye om skolebygg, bortsett fra dette. De må rustes opp, og det trengs 400 millioner kroner i første omgang. Og 1,2 milliarder eller noe sånt totalt. Vi skriver et brev hvert år sammen med Inga og Barneombudet, og ber om de pengene, men nå må vi snart finne noe annet enn å skrive det brevet, tror jeg. Men det kan vi snakke om når tiden kommer. Men i tillegg da, til dette med opplæringstilbudet, så begynte jeg å grave litt i noe av det jeg har jobbet veldig mye med i den gamle jobben min i datatilsynet, nemlig hvordan vi utvikler teknologi. Og hvordan vi legger opp prosessen, da, helt fra liksom den første gang du tenker på en løsning, det kan være en skoleapp, en fraværsapp, en matteapp, en leseapp, et saksbehandlingssystem, og til vi liksom har et eller annet ferdig, en leseapp eller hva det enn måtte være. Og det vi snakket om i datatilsynet var hvordan ivaretar man personvernet i en sånn løsning. Hvem ansvaret? Hvem skal kontrollere at reglene blir fulgt? Og hva slags sanksjoner det hvis man ikke følger reglene? Og det jo naturlig for meg å tenke litt på de prosessene og de tingene jeg har jobbet med i personvernsammenheng. Og for 12 år siden, da jeg begynte i datatilsynet, det var i 2010 må vel det ha vært, så var personvern veldig forenklet sett et område som veldig mange snakket pent om, men hvor det skjedde veldig lite. Og jeg jobbet jo som, det ble nevnt her også i dag, i forbrukerombudet før det. Og der husker jeg vi pleide å snakke om personvernbiten. Personen var liksom en bitt lille biten som man kunne tenke på sånn helt på slutten. Kunne man tegne personvernbiten. Og det var mye snakk om teknologi, men veldig lite snakk om riktig bruk av teknologi. Og jeg sitter jo igjen da, med et inntrykk, og igjen så dette forenklet, men at sånn som vi snakket om personvern for 12 år siden, snakker vi om universell utforming nå. Det masse snakk, men det lite substans. Og det selvfølgelig veldig alvorlig, for vi vet at blinde og synshemmede, dyslektikere, hørselshemmede og andre elever som har behov for en eller annen form for tilrettelegging, supplerende kommunikasjon, som vi ofte kan kalle det på et litt fint ord, de utgjør så mange som 5-10% av alle skolebarn. Og mange av disse de har jo en skolehverdag som de rett og slett ikke klarer å mestre. De får ikke faglig progresjon. Det å komme ut i arbeid, det å ha en menneskelig utvikling, selvfølgelig veldig vanskelig når man ikke får med seg det som skjer i klasserommet. Og vi har jobbet mye med foreldregrupper, eller en foreldregruppe, foreldre for blinde barn. Og det å høre de forteller om sin kamp for at deres barn skal få en bra skolehverdag, eller det vil si en meningsfull skolehverdag, eller en skolehverdag nesten i helt tatt, hvor de kan lære, det gjør et veldig sterkt inntrykk, rett og slett. Og det jo sånn da, at brudd på plikten til universell utforming, det kan også være et brudd på likestillings- og diskrimineringsloven. Og vi har en barnekonvensjon, vi har det som vi kaller for CRPD, som jeg går rundt og tror at alle vet hva er for noe, men det da konvensjonen for folk med funksjonsnedsettelse. Og disse konvensjonene de slår jo fast at barn med nedsatt funksjonsevne de har akkurat det samme krav på en skolegang og utdanning som alle andre. Og CRPD, denne konvensjonen, den sier jo altså at Norge skal treffe tiltak for å sikre at IKT tilgjengelig for folk med nedsatt funksjonsevne. Men samtidig da, så må vi erkjenne at dette her ikke så innmari enkelt. Det jo sånn at det sitter jo da noen og utvikler disse læremidlene. Det gjerne et forlag. Så jeg skal si litt om en konferanse som vi hadde sammen om et lite øyeblikk. Men der kom Gyldendal og Kaplan, da må alle forlagene være de som lager de digitale læremidlene. Og så det da noen som sitter og kjøper disse digitale læremidlene. Og det i stor grad kommuner. Oslo kommune for eksempel en kjempestor innkjøper selvfølgelig, fordi det en stor kommune. Der var jeg hytta mi, Etnedal kommune, har nok litt større problemer hvis de skulle få et blindt barn som skulle ha undervisning, som også sier noe om kompleksiteten. Og Oslo Economics de gjorde en studie som ble lansert i januar, så vidt jeg husker, hvor de prøvde å finne ut hvor det egentlig denne berømte skoen trykker, hva det som problemet, hvorfor sitter disse blinde ungene i klasserommet. Og når du skal få lest opp en tekst, for eksempel, det høres altså helt corny ut. Vi har lagt ut en del filmer om det, hvordan det høres ut når en mattelekse for eksempel skal leses opp for et blindt barn. Og det sånn tab, tab, kryss, tab,
4-2. Det så helt kline mulig. Hvis dere har lyst til å høre hvordan det så gå inn på hjemmesiden vår, ldo.no, så hører dere noen av disse, hvordan det høres ut. Det kline mulig. Og du må trykke tap, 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 tap. Du må liksom leke deg hjem, så det faktisk helt mulig. Men ok, for utviklerne da, for vi må jo erkjenne at det kan være vanskelig. Og de svarer når de blir spurt. Det tids- og kostnadskrevende å utvikle læremidler med universell utforming. Det går på bekostning av designen, det koster penger, og det vanskelig å tolke lovverket. Og så får vi se, eller som det gjør, så prøver det å speile det da, og se, hva det kommunene, for å kalle det del, de som kjøper disse tjenestene, de sier noe av det samme. Det vanskelig å forholde seg til å tolke regelverket, hva universell utforming egentlig er. Det tolkes ulikt, dette regelverket. Ansatte ved skolen har ikke tilstrekkelig kompetanse, kommunen har ikke tilstrekkelig kompetanse, hverken til å kjøpe eller til å sjekke om de tingene du kjøper faktisk har universell utforming. Og i dag er det sånn at det en universell utfordring også. Og i dag er det sånn at når man, for å få godkjent et læremiddel som universellt utformet, så det sånn at utvikleren setter et kryss på et ark. Dette universellt utformet, og så det jo i veldig, veldig mange tilfeller ikke det. Og den situasjonen da, som Oslo Economics, de snakket med andre også, men jeg tok med disse to, for det kanskje det viktigste aktørene. Og denne situasjonen har jeg vært med i mange ganger før. Nemlig at mange aktører har et ansvar, og det fører jo til at ansvaret blir pulverisert. Og det fører til liten eller ingen fremdrift. Så derfor vi i Likestillings- og diskrimineringsombudet, sammen med barneombudet, inviterte denne rundebordskonferansen som jeg nevnte for et lite øyeblikk siden. Og der inviterte vi alle de som hadde et eller annet ansvar i å få disse, i dette tilfellet, blinde og svaksynte barna, til å kunne lære av det de fikk med seg, lære i klasserommet. Og også de som kontrollerte at reglene ble fulgt. Så der var departementet, forlagene, KS, Blindeforbundet, foreldre til blinde barn, Statped, som har kompetanse til å ja, både rådgi om hvordan man kan universelt utvikle ting, men de lager vel også noe i læremiddel selv, og en god del andre som kom på den konferansen. Også de som fører tilsyn med universell utvikling, som rett og slett heter tilsyn, med universell utvikling, tror jeg. Det ligger under Digdir og holder til i Leikanger. Og det møtet, det ble jo en suksess. For vi fikk belyst utfordringene fra mange vinkler. Og det ble jo en pekelek, selvfølgelig, akkurat sånn som vi forventet at det skulle bli. Og det ble avdekket svakheter om hvordan de ble utviklet, bestilt, innkjøpskompetanse, hvordan man behandler klager. Og dette kommer jeg tilbake til snart, men jeg synes det var fint, og jeg vil gjerne peke på også noen av de oppfølgingspunktene som var. For det noe med en, når du liksom setter masse folk, det var sikkert 50 mennesker der eller sånt nå, i et rom, og alle må si hva de gjør, og så hva de kan gjøre, så skaper det en veldig spennende dynamikk, som gjør at etter hvert ikke har pekeleken lenger, men de tenker at ok, liksom, her må jeg jo gjøre noe, liksom. Og vi har også innkalt et nytt møte den 16. mars, og da skal de rapportere da, på de oppgavene som vi ga dem på møtet. Det jo ikke avklart politisk hvem som egentlig ansvar for dette. Det jo både kunnskap og kultur og likestilling. Det skal kunnskapsdepartementet avklare neste gang. Hippura for det. KS skulle se om de kunne lage en sentral plattform for universellt utformet hjelpemidler. Forleggerne og forlagene de skulle ha jo en egen komité hvor de prøver å standardisere hvordan de skal gjøre det. Statped, og det var jo noen veldig overraskende ting egentlig. De sitter og venter på at kommunene skal kontakte de for å spørre om hvordan de kan utvikle universelt utviklet læremiddel. Men det jo alt for passivt. Så det jeg skrev her, dette er for referatet, LDO ønsker å se resultater av Statspeds pådriverrolle. Og det gleder vi oss neste gang. Og så det oss selv, da, for vi kan jo ikke frikjenne oss selv i dette. Altså, vi jo et ombud. Vi har ikke noe sanksjoner eller noe sånt å slå i bordet med, sånn som ikke dere har heller. Men vi ser jo at det håndhevingsapparatet som og spesielt diskrimineringsnemnda, som jeg skal snakke litt om et lite øyeblikk, de bruker veldig lang tid på disse sakene. De bruker faktisk, nå det vel, skal vi se, den ene blinde barnsaken,
med It's Learning var det vel, den ble vel klaget inn på våren 2021, og den fortsatt ikke endelig avgjort. Så det har liksom gått ett helt skoleår, og nå vi ferdig med å gå halvveis inn i det andre. Og en fra Oslo kommune, utdanningsetaten, han sa at det var det 26 saksbehandlingsskritt, det hadde vært i den saken, var det ikke det? 26 saksbehandlingsskritt, men nå saken gjenopptatt, så det i hvert fall 27. Men, ok, vi forventer da som sagt fremdrift på disse punktene. Og så nevnte jeg diskrimineringsnemnda. Og de behandler da klager fra folk som mener at de har blitt diskriminert. Og de har behandlet flere klager på læremidler som vi har snakket om nå. Da. Blant annet en som jeg er sikker på at alle som har barn i skolen har lært seg å både like og mislike, It's Learning, og Kikora, som et matte. Læreverktøy. Et godt mattelæreverktøy har blitt meg fortalt. Jeg har ikke hatt noen barn som har holdt på med det. De har ikke fortalt noe om det hjemme. Nå de blitt så store også, jeg husker det ikke lenger. De voksne de nå. Og i disse sakene så ble Oslo kommune felt fordi de ikke hadde tilbudt et universelt utviklet læremiddel. De ble pålagt retting, og det ble også ilagt en tvangsmult, eller åpnet for å ilegge tvangsmult. Og så ble det rettet opp i feilene. Ifølge klagerne ikke godt nok, så de klagde på nytt, så ble saken gjenåpnet, så disse sakene liksom, det ble en som fortsatt pågår da. Men jeg har ikke tenkt å, i og med at dette sakene pågår, så har jeg ikke så lyst til å, skal jeg ikke si så veldig mye om utfallet, hvordan det blir, men jeg har lyst til å si litt om hvordan Oslo kommune beskrev hvordan de hadde jobbet med digitale læremidler i disse sakene. Men først så må vi ha med oss en liten passus, for det noen unntak blant annet fra disse reglene om å utforme digitalt læremiddel. Da sier jeg bare hvordan nemnda tolker dette, så skal jeg lese det. Det står at nemnda tolker loven slik at unntak i tredje ledd, det gjør altså at man ikke trenger å bruke disse, at de ikke trenger å utforme, at de ikke trenger å utforme universelt dersom det uforholdsmessig byrdefullt. Det gjelder ikke for løsninger fra 1. juli 2024 og alle IKT-løsninger fra 1. januar 2021, så da kan man ikke lenger bruke som unnskyldning at dette urimelig uforholdsmessig byrdefullt. Og det skulle bare mangle at man i 22. Oi, det var ikke lenge igjen. Det skal gå fint, skjønner du. Men jeg har bare lyst til å lese en liten passus fra hvordan Oslo kommune argumenterte i den It's Learning-saken. De skrev, læringsplattformen It's Learning et standardisert og kommersielt produkt som brukes av kunder i Norge og mange andre land. Kommunen har ikke tilgang til å utføre tekniske løsninger, utføre tekniske endringer i løsninger. Krav til universell utforming ble stilt i avtalen som ble inngått i 2014, og kommunen har hatt kontinuerlig dialog med leverandøren om forbedringer knyttet til nye krav som har kommet etter det. Så nå vi i 22, og det ble stilt krav om universell utforming i 2014, og fortsatt så sannsynligvis ikke dette ordentlig universelt utformet. Og de har lignende beskrivelser i denne Kikora-saken. Og for meg så det helt liksom åpenbart. Her har ikke kommunen bestilt skikkelig. De har ikke fulgt opp dette skikkelig. Og resultatet ser vi at blinde og svaksynte barn de sitter og går glipp av i hvert fall ett år med skolegang. Og det dette forteller meg, og nå skal jeg gå litt tilbake til det jeg begynte med, at vi må finne helt nye måter å utvikle teknologi på. Og i dette tilfellet da universelt utviklet teknologi. Og nå står vi overfor en digital revolusjon. De endringene vi har sett fra 2012 til 2022 nok antageligvis bare blåbær, hvis vi sammenligner med det vi kommer til å se fra 2022 til 2032. Og det der jeg kommer inn på dette prinsippet om innebygget personvern og innbygd universell utvikling. Utforming. For når dette kom inn i personvernet, innebygd personvern, så endret det hele personverndebatten. Når vi lanserte vår veileder i datatilsynet for innebygd personvern, så var det 750 mennesker i salen, og det var 1500 mennesker som fulgte med på strømming om innebygd personvern. Det er knusktørt. Det går an å være enig om det. Men det som ble innført da med GDPR og med innebygd personvern, det
synes jeg vi skal tenke på og jobbe med og få satt omsatt til innebygd universell utforming. For det som var med GDPR, det var at det ble innført bindende prosessregler. Ikke da at man måtte bygge på en standard eller en metodikk, men man skulle bygge på noen prinsipper. Man skulle gjøre personvern til en standardinnstilling eller en default-løsning. Og man skulle vise at man hadde brukt en spesiell metodikk, en spesiell fremgangsmåte, altså innbygd personvern, for å få til løsningen. Og tanken var jo da at hvis man bygger inn fra starten av, så får man også innbygd personvern på slutten. Og akkurat den samme tenkningen har jeg i hvert fall begynt å eksperimentere mye med. Hvis man begynner å bygge inn universell utforming helt fra starten av, så klarer man å få det til helt på slutten når dette læremidlet da skal ut i skolen. Og det er jo krav om det også i EU-regelverket i dag, men det virker for meg som om det mangler et ledd i lovgivningen, nemlig at det konstateres lovbrudd dersom man ikke har følt disse spesielle prosessreglene. Og da ender man opp som man gjør i dag, med et kryss på et ark om at noe er universelt utformet, så kommer noen og kontrollerer utilsynet, og så ser man at dette er ikke rett og slett universelt utformet. Det synes jeg er en ting som vi skal snakke mye om, og som vi skal jobbe mye med, og vi har allerede satt det på, eller kommer nok til å ha det i vår strategi, som skal lanseres om ikke lenge, hvordan vi skal jobbe videre med dette. Vi ser også at det syndes mye med testing. Et minutt? Ja. For hvis man skal få et læremiddel til å funke, så må man teste det på de som skal bruke det. Og det er jo ikke gjort i mange av disse sakene som vi har snakket om nå. Det kan det umulig ha gjort. Altså, de kan ikke ha prøvd disse på blinde barn, for det hadde ikke blitt godkjent. For de kan ikke brukes av blinde barn. Så jeg er nødt til å teste, og jeg er nødt til å teste for de gruppene som skal bruke det. Da. Og vi har også tatt til ordet, vi har skrevet en kronikk, hvor vi ville ha en nasjonal godkjenningsordning for digitale læremidler. I dag er det litt sånn, nå snakker jeg litt tabloid, nesten bare å pøste ut og krysse på et ark, og så få noen til kjøpere, og så er det liksom greit. Men sånn kan vi ikke ha det. Vi er nødt til å også ha strengere krav rundt godkjenningsordninger. Så vi har en lang vei foran oss, men dette er så viktig, og når det gjelder dette med innebygd diskrimineringsvern, eller innebygd universell utforming, så er det som sagt, det er tenkt, men ikke tenkt ferdig. Og jeg håper at dere som jobber med dette, og som har, la oss kalle det en aksje i dette for å snakke litt økonomisk språk, er med sammen med oss og tenker på dette fremover. For vi kan altså ikke ha det sånn som Silje Solvang fra Norges Blindeforbunds Ungdom sa i sitt innlegg på rundebordskonferansen vår, at mange blinde får uføretrygd i 18-årsgave. Takk for meg. Tusen takk, Bjørn Erik. Dette gikk jo rett i hjertet på selve tilgang på opplæring, det du har beskrevet. Takk for at du har belyst det for oss. Bjørn Erik Thon. Takk. Vi skal nå over til tema skolegang for barn i barnevernet. Vi vet at mange barn under tiltak fra barnevernet faller ut av skolen før de har gjennomført videregående. Og dette skal Elsa Veronica Berg Kristiansen fra Landsforeningen for barnevernsbarn snakke mer om. Hun er styremedlem og erfaringskonsulent i Landsforeningen, og dessuten jobber hun i videregående skole. Vær så god. Da var det teknisk på plass. Supert. Jeg er her i dag for å snakke litt om skolegang for barnevernsbarn, med fokus på utfordring og muligheter, sett fra et barnevernsbarns perspektiv på skolen. Som det ble nevnt litt tidligere her, så er jo barnevernsbarn en gruppe i skolen som har større prosent frafall enn andre barn som ikke er i barnevernet. Og det er jo mange grunner til det, og jeg vil gå litt inn på de ulike grunnene, og hvordan lærere spesielt, da, og andre som jobber rundt laget rundt barnevernsbarna, bør møte barnevernsbarna i
utdanningen for at de skal lykkes, rett og slett. Jeg skal starte på en litt utradisjonell måte. Jeg skal fortelle en liten historie. Det ikke en historie om et enkelt barn eller noe. Det rett og slett en historie om planter og blomster. Som lærer så jeg litt glad i metaforer og historier som har litt mening. For å rett og slett kunne forstå hvor ting kanskje går litt galt på veien. Og mange lurer på hvorfor i all verden skal jeg snakke om planter og blomster, men dere vil forstå det etter hvert. Det noe som splitter oss mye? Ja, så det planter og blomster. Enten så dette noen man kan og forstår, eller så det de som virkelig ikke forstår seg på det overhovedet. Jeg må ærlig innrømme at jeg tilhører den kategorien som ikke forstår seg på blomster. Men jeg liker å bruke planter og blomster nettopp for å forklare litt. Jeg har en god venninne som jobber i barnevernet. Og hun sier, den planten her, den såpass enkel at selv du klarer det, Elsa. Den trenger bare et lys og vann av og til. Så ser jeg litt rart på henne. Men du husker hvor vi bor, ikke sant? Vi bor på et sted hvor det mørkt halve året. En blomst, den trenger lang tid på seg. Den må først bli plantet, så gjødslet, luket, vannet jevnlig, ikke for mye og ikke for lite. Blir varmet av solen, rett og slett blir kjærlig tatt vare på, før det en dag blomstrer i all sin prakt. Blomster og planter, de forstår viktigheten av et kjærlig, tålmodig forhold og kommunikasjon, for å kunne vokse opp og frem i all sin prakt. Men noen ganger så vokser det blomster og planter der man ikke skulle tro at blomster og planter kunne gro og vokse. Blomster og planter som vokser opp gjennom asfalten og andre umistelige steder, som løvetannen. Løvetannen, den misforståtte planten med rene superkreftene. En ofte uønsket plante. Planten som virker som den tåler alt, og som har klart seg tross alle hindringer den møter på veien. Og orkideen da, en så nydelig blomst som så vakker, men som det skal så lite til før alt kollapser. Orkideen vil trenge ekstra mye støtte på veien, ekstra tålmodighet. Mange av oss barnevernsbarn, vi identifiserer oss som løvetannsbarn. Akkurat som løvetannen. Plantene som får klare å vokse opp under det som virker som umulig forhold og uten omsorg, ofte ensom, uønsket, akkurat som løvetannen. Barna som har rene superkreftene etter alt det måtte gått gjennom. Sviktet av mange mennesker i sitt liv. Mange av barna som på tross av alt det vært igjennom, har klart det som ikke skal være mulig. Nettopp å vokse opp gjennom forhold som mange ser på ikke skulle vært mulig. La oss ikke svikte disse barna en gang til. Det var min lille historie om planter og blomster. Så skal jeg gå over til litt fakta om barnevernsbarn i skolen. Det jo sånn da, at barnevernsbarn i mindre grad fullfører og kommer seg videre. Det faktisk slik at i Norge så fullfører fortsatt kun 4 av 10 videregående utdanning, mot 8 av 10 i den øvre befolkningen. Det litt tall som vekker bekymring. 1 av 3 barn og unge som har et barnevernstiltak ikke i jobb 10 år etter fullført grunnskole. 34% av de som har et omsorgstiltak mottok offentlige ytelser 10 år etter ungdomsskolen, og de bruker lengre tid på å begynne i høyere utdanning. 6 år etter grunnskolen 15,9% av unge med barnevernsbakgrunn i høyere utdanning, mot hele 47,7% som ikke har bakgrunn fra barnevernet. Vi vet jo det at skole og gode karakterer, det en god beskyttelsesfaktor. Skole, fordi at utdanning viktig. Gode karakterer, da kommer du gjerne inn på de studiene du ønsker deg. Flere studier viser at barn som har vært i kontakt med barnevernet har lavere skoleprestasjoner
og at de langt mindre grad fullfører videregående opplæring enn barn uten barnevernserfaring. Som tidligere nevnt, så er det kun fortsatt 4 av 10. Men for det største, for mange så blir det største nederlaget at de ikke mestrer videregående skole. Her må det fleksible løsninger til for barn som har store hull fra grunnskolen. Det er hull som de ikke kan noe for selv. De har ofte en indre krig med seg selv, samtidig som det forventes at de holder seg under 10% for å bestå. Det er for lite kunnskap ute i skolene, og det tverrfaglige samarbeidet det er ofte alt for dårlig. De voksne som skal arbeide med barna, de må være forutsigbare, konsekvente og konsistente, tilgjengelige og til å stole på. Barnevernsbarn vil teste voksne. Vi vet at det kan være krevende, for vi vil gjøre alt i vår makt for å prøve å knekke deg. Og det er kun for å se om du fortsatt er der i morgen. For vi vet at du mest sannsynlig også vil forsvinne. Det å bli tatt med i samarbeidsmøter som tilpasser egen skolehverdag, tilpasser egen situasjon, det kan være alt fra plassering i klasserommet til viktigheten av timeouts eller pauser for å få en liten avkobling fra det som foregår inni deg. Og muligheten og ressurser til en-til-en-undervisning i vanskelige perioder. Men det her må være noe barnet selv bestemmer. I dette tilfellet så er det også viktig at denne undervisningen ikke gis av ufaglært personell, men av faktiske lærere. Det er veldig ofte at barnevernsbarn i en-til-en-undervisningen blir satt med gjerne assistenter og mister enda mer av utdanningen sin. Så hva er det som er trygt da? For mange barnevernsbarn er voksne en trussel i livet. Det er noe som ikke er grunnleggende trygt, og ikke en base for trøst og støtte. La oss være med og velge hvem vi skal forholde oss til i skolehverdagen. Det kan være noe med den enkelte som trigger mer enn andre. Det bør ikke være person, men det kan være noe. Det er viktig at andre hjelper oss med å formidle dette. Barn med komplekse traumer har problemer med tilknytning, som ofte vil skape problemer med etablering av gode relasjoner med lærere og medelever. Her trengs det god informasjon og kunnskap til lærere om hvordan de skal forholde seg. Gjennom signalene barnet gir, så må læreren tilpasse sin støtte, både med å utforske og presse seg selv, men også være en trygg base som dette går for eleven. Jeg snakket litt det her innledende om samarbeid rundt eleven. Det er så viktig at dere snakker med hverandre og oss. For barn og unge, de velger hvem de vil snakke med. Og barnevernsbarn i enda større grad. De bryr seg ikke om hva slags utdanning du har, eller hvor du jobber. Hvis de stoler på deg, så vil de dele informasjon med deg. Og da er det så viktig at det teamet rundt eleven faktisk klarer å snakke med hverandre. Og dele informasjon som er ofte livsviktig for oss. Vi ønsker at det skal i større grad være fokus på egne team i kommunene som har ansvar for å følge opp barnevernsbarn i skolen. Noen kommuner har det her allerede på plass, men andre har det ikke. Dette er team som har satt sammen da av ulik fagkompetanse, og så kan muligheten for å gi barna den kritiske hjelpen de trenger. Det er ofte mange barn i en kommune. Om disse barna blir møtt på en god måte i skolesituasjonen, så kan faktisk mange midler bli frigjort. Ikke anta at skoler har god kunnskap om traumer. Mange vet ikke engang hva det er. Fordi ingen lærerutdanning i Norge har traumer og komplekse traumer som eget tema. Derfor er det viktig at skolene får støtte i oppfølgingen av barn med komplekse traumer, slik at de får en god skolehverdag. Dette vinner vi alle på. Skolen og læreren kan ha behov for innsikt i hva barna har opplevd, og hva som kan fungere som triggere for påtrengende minner, og hvilke situasjoner som kan skape stress. Da kan man legge strategier for hvordan voksne kan unngå å trigge fryktreaksjoner. I LFB
så har vi flere medlemmer som kan fortelle oss at de knapt har gått på ungdomsskolen. Men som de fleste vet, så er det umulig å stryke i grunnskolen i Norge. Du får vitnemål uansett. Det er faktisk slik at du består fremmedspråk i ungdomsskolen uten å faktisk se det. Det må være et mål om at barnevernsbarn deltar i utdanningsløpet på like linje med sine jevnaldrende. På nærskolen de tilhører, der de bor. Bruk av spesialskole for barn og unge med tiltak i barnevernet kan føre til utvikling av en negativ selvoppfattelse, utenforskap og følelse av annerledeshet. Noe som igjen kan påvirke identitet og handlingsmønster. Samtidig så er det mange ungdommer som har behov for en alternativ opplæringsarena, miljø og undervisning. Man bør tilstrebe at barnet slipper å bytte skole og miljø, selv om fosterfamilie eller institusjon byttes. For det er ikke bare miljøet som byttes, men man mister nesten alltid også skolegang og får store hull. For slik skolesystemet i Norge er i dag, så er det opp til den enkelte lærer og skole hva man skal fokusere på, og hvilke bøker man skal benytte. Flytter du en gang i løpet av grunnskolen, så vil du kunne klare å tette igjen de hullene. Men hva om du flytter da for sjette gang, eller tolvte gang? Da har du nok ikke bare mistet motivasjonen, men du har for lengst falt fra i hovedfagene. Når skolen du flytter til holder på med matten du gjorde i fjor, eller skolen du gikk på, nei, de praktiserte russisk matematikk, og skolen du går på nå, de praktiserer Singapore-matematikk. Da er du dømt til å falle fra. Så må du legge til at du allerede har problemer med tilknytning, sosiale koder, du reagerer på en lyd du ikke helt vet hva er, skal bli vant til nok en familie eller institusjon, og hvorfor skal du helt av gitte å prøve å bli kjent med noen? Du vet jo ikke om de er der neste måned. Så hva er det da skolene trenger å vite for at barnevernsbarn skal lykkes? De må vite hva traumene gjelder. Hvordan er det her barnet bygd opp? Det vanskelige her er også det at ofte så vet ikke barnet det her selv. De vet ikke hva de reagerer på. Men det er viktig at skolen får god informasjon om at det her er et barn med bakgrunn. Hvordan smerteuttrykkene til disse barna skiller seg fra andre smerteuttrykk. For det er sånn at det er lett å tro at det gjelder blant annet andre diagnoser. ADHD har veldig, veldig mange like symptomer som komplekse traumer. Men de kan ikke behandles likt. Du kan ikke dempe komplekse traumer med behandling for ADHD. Det fungerer ikke. Men mye av de samme tiltakene kan likevel fungere. Det her med små pauser og snakke med ungdommen. Det er jo slik at i dagens samfunn så skal barna falle inn under et A4-system. Det passer ikke for alle. Man må se det enkelte barn. Og se hvordan skal man få det barnet her til å lykkes. Og for det så trengs det god informasjon i skolene og god kommunikasjon. Takk for meg. Elsa, tusen takk. Dette var for utrolig viktig og bra innlegg. Og det du beskriver med frafallsprosent, at det er 4 av 10 som gjennomfører, og vi vet at situasjonen på institusjoner er da kanskje bare 1 av 10, så er ikke den situasjonen vi kan leve med. Men tusen takk for at du har belyst det for oss i dag. Tusen takk for at du kom med. Skolevegring eller ufrivillig skolefravær, det ser ut til å være et økende problem som berører mange barn og familier. Og for å belyse dette fenomenet, så har vi her Marie Lesbeth Amundsen. Hun har vært en viktig stemme på dette området med sin forskning. Marie Lesbeth, hun er professor ved Institutt for Pedagogikk ved Universitetet i Sørøst-Norge. I tillegg så var Marie Lisbeth veileder på min
masteroppgave i sin tid, men det håper jeg du har glemt, Mari Lisbeth. Det har jeg ikke. Jeg glemmer ikke sånne dyktige studenter som deg, vet du. Men vær så god, vi veldig spent på hva du har å si i dag. Takk. Takk. Hvordan det jeg trykk? Hvordan det kommet inn på den? Og det får den ikke stort opp? Den stor. Og der, der, ja. Ja. Ok. Vi skal snakke om skolevegring, og det det samme som ufrivillig skolefravær. Og mange har hørt mye om problematisk skolefravær de siste årene. Det skaper veldig mye forvirring, både hos fagfolk og hos lærere i skolen, fordi det handler om veldig forskjellige ting. Alle lærere vet at den som skulker skolen fordi han har mer lyst til å gjøre noe annet, kan du snakke med, og så kommer han tilbake til skolen. En samtale eller to. Trume trekker lommepenger eller hva som helst. Det helt greit. Men de som skulker skolen, skulker noen timer, eller skulker skolen i dager, fordi de redde for å være der, det det som kalles skolevegring. Og det er de jeg og den forskergruppen jeg leder på Universitetet i Sørøst-Norge har forsket på de siste årene. Spesielt sammen med Geir Møller fra Telemarksforskning. Skal se, nå virker den ikke. Skolevegring, det dreier seg om barn som ønsker å være på skolen. Altså, de skulker ikke skolen fordi de har mer lyst til å være på fotballbanen eller sammen med en eldre kjæreste. De skulker absolutt ikke. De har lyst til å være der, og foreldrene deres har lyst til at barna deres skal gå på skolen. Men de opplever at skolen en så skremmende oppvekstarena at ikke de våger å gå der. De klarer ikke å være der. Og disse barna, de lider. Og disse foreldrene, de lider. Og jeg har fått følge, over to år fikk jeg følge for eksempel 40 foreldre og familier, og jeg fikk følge alle papirer, fikk se alle klager til statsforvalter og så videre. Alt var åpent, og det var sjokkerende å se hvordan hjelpeapparatet svikter. Bakgrunnen for foredraget nå, det disse artiklene, men det fem kvantitative studier og fem kvalitative, altså intervjuer. De 40 lærerne, de 40 foreldrene som jeg fikk lov til å følge over to år, de sa at barna deres ble kasteballer i systemet, jeg så de hadde helt rett. De var fortvilte, og de ser at hjelpeapparatet og skole har for lite kunnskap. Med bakgrunn i dette så spurte jeg noen i forskergruppen som jeg leder om de ville være med og intervjue 40 lærere fra 6 forskjellige fylker. Og det gjorde vi sammen. Og det som var spennende, det var at disse lærerne, de sa det samme som foreldrene. De sa barna blir kasteballer i systemet, vi fortvilte. Vi ser at foreldrene fortvilte. De ser at PP-tjenesten har lange ventelister, og barna får store læringshull mens de står og venter. Statped, som ble nevnt her i dag, langt fra foreldrene, nettopp fordi PP-tjenesten blitt en flaskehals. PP-tjenesten må henvise til Statped for å få hjelp. Og når det lange ventelister på PP-tjenesten, så hjelper det lite. Så jeg helt enig med han som sa at Statped må komme nærmere brukerne. Det som vi også fant, det at lærerne frustrerte og engstelige og sier at de ønsker å hjelpe disse barna, men de trenger mer ressurser. Og de ser at ressursene forsvinner jo til hjelpeapparatet. Det det motsatte av hva som ofte blir sagt om disse foreldrene, at de skulle ha psykopatologiske trekk, for eksempel, som går igjen i flere foredrag og artikler. Det ikke noe grunnlag for å si noe sånt nå. Det stigmatiserende, og det som vi senere skal se, også et brudd på barnevernrettighetsloven. Vi fant at 7 av 10 har vært i kontakt med PPT, og 3 av 10 har vært i kontakt med skolehelsetjenesten. Vi så at flere jenter blir loset inn til skolehelsetjenesten, mens gutter i større grad blir loset til PP-tjenesten.
Det er kanskje fordi lærevansker i større grad prioriteres av PP-tjenesten enn psykosociale utfordringer. Men halvparten bare får tilbud om spesialundervisning. Så når hun fra Barnevernsbarnas forening nå nettopp sier dette med at veldig mange av barna får hjelp av en spesialpedagog som ikke har lærerutdanning i bånd, så er det riktig. Og det er veldig alvorlig. Det må være lærere som har spesialpedagogikk, nei, som har, det må være lærere som har master i spesialpedagogikk. Men disse får da ikke noe tilbud i det hele tatt, halvparten. Bare sånn til sammenligning så sier jo 8 av 10 ledere i PP-kontorene nå at våren 2020 var at de har for dårlig kapasitet. Så det, disse funnene samsvarer jo med hva PP-tjenesten selv opplever. Vi finner at 76%, altså nesten 8 av 10, har vært i kontakt med BUP, og rundt 4 av 10, 43%, har fått god oppfølging her. Det vi finner er at jo flere hjelpeinstanser disse foreldrene har vært i kontakt med, desto bedre vurderer de hjelpetilbudet til barna sine. Og det kan tyde på at desto flere hjelpeinstanser de har vært i kontakt med, desto større er muligheten for at de treffer på en fagperson som har kunnskap og empati, og som ønsker å sette inn tiltak. Det som er viktig å merke seg, det er at halvparten av guttene, hos dem så viser skolevegringen seg før de er 10 år, altså i barnetrinnet. Det gjelder 3 av 10 jenter, totalt sett 43%, altså 4 av 10 av hele gruppen. Men her skiller guttene seg ut, og vi vet også at 3 av 4 som henvises til PP-tjenesten er gutter. Vi vet også at gutter i større grad får lese- og skrivevansker. Det viser jo også PISA-studiene at gjenspeiles på disse testene i 15-årsalder. Og det har vi også funnet i 3 ungdomsstudier som vi har hatt sammen med Universitetet i Agder. Det som er verdt å merke seg, det er at nederlaget det starter allerede, altså i begynneropplæringen, når barna første klasse. Og i 1997, når barna begynte et år tidligere på skolen, så ble det lovet, vi var mange som protesterte, men det ble lovet at det første skoleåret skulle bære preg av lek og sosial trening. I dag, i Stortingsmelding 21 for eksempel, så starter de opp med å si at man må ha større fokus på regning og norsk og engelsk og matte. Ikke regning, det er matte. Men større fokus på de teoretiske fagene, med tanke på at vi går inn i et samfunn som blir mer og mer industrialisert. Det er jo bare tatt ut av løse luften. Vi går inn i det samfunnet som vi selv ønsker. Det er vi som bestemmer hvilken fremtid vi skal gå inn i. Og la barn oppleve nederlag allerede når de begynner i første klasse, det er faktisk sterkt i strid mot det som vi hørte før i dag fra Silje, fra Barneombudet. Det bryter med barnekonvensjonen. Jeg var for eksempel i en første klasse hvor jeg ser hvor læreren setter en stor L og en liten L på tavlen og spør elevene, hva står det her? Og en gutt rokket opp hånden og sa det står li. Og så sier læreren, nei, det er en stor L og en liten L. Og da var det en jente som sa, men vi har lært at det er en I. Og så var det en glup gutt som sa, se på den lærer, se der, der er en stor S og der er en liten S. Altså jeg bare sier, metodikken, når vi, helt i starten i begynneropplæringen, er så feil. For små barn på 6 år, da kan du trekke fra 2 år, i kognitiv, emosjonell og sosial fungering. Mange av disse klarer ikke å lære 58 bokstavtegn på en gang. Så ser vi at 4 av 10 barn kan bokstaven når de begynner på skolen, og de vil få jo et kjempeforsprang. Så her har vi en utfordring i forhold til metodikken i begynneropplæringen. Men det som er verdt å merke seg er at det er 3 av 10, altså 28%, nesten 3 av 10, som kommer til kort allerede første halvår i første klassetrinn. Det betyr at vi har mulighet for å forebygge. Blant de med ADHD så er det 39%, altså 4 av 10. 6 av 10
56%, altså nesten 6 av 10, har vært utsatt for mobbing. Og det som er alvorlig i denne forbindelse, det er jo at over halvparten av disse, 55%, opplevde at ingen tiltak ble satt inn når mobbingen ble avdekket. Og selv om sakene blir henvist til statsforvalteren, og de får medhold her, så er det mange skoler som fortsatt ikke gjør noe. Det ble klagget inn nå i 2022, 886 saker til statsforvalteren fra hele landet. Og dere ser at i 9 av 10 saker så fikk klageren medhold. Det betyr at de kunne bevise at det var skjedd mobbeproblematikk på skolen. Så vi er ikke kommet langt. Og vi har fortsatt en kjempeutfordring. Det som er verdt å merke seg, siden jeg skal snakke om et paradigmeskifte, det er jo at når jeg begynte å jobbe som pedagogisk psykologisk rådgiver på midten av 80-tallet, så var holdningen blant mange fagfolk at hvis noen ble mobbet, skulle du se på hva var galt med det barnet. Kanskje det brukte briller som jeg nettopp har begynt å bruke. Kanskje det hadde en rar jakke. Og kanskje foreldrene hadde rare klær, eller var litt annerledes. Vi så på hva er galt med barnet eller foreldrene. Og framfor å se på hva er galt med en skole hvor barn mobber hverandre. Det er det samme vi gjør i dag i forhold til skolevegringsproblematikk. Vi ser på hva er galt med barnet eller foreldrene, framfor å se på hva er galt med en skole som skremmer barna. 8 av 10 opplever at skolen er et utrygt sted å være. Altså den hovedgrunnen til at barn utvikler skolevegring, det er at skolemiljøet er så utrygt. Og det er ikke så rart. Det er ikke overraskende da at 9 av 10 er blant de som har vært utsatt for mobbing. Det har vært sagt tidligere i dag at gode relasjoner til læreren, det er veldig viktig. Og vi finner også at det er det som forebygger mobbing. Det er det som forebygger skolevegring. Og i kjølvannet av det så ser vi ser at halvparten av de barna som har strevet med skolevegring, de har ikke noen gode relasjoner til noen voksne på skolen. Det er utrygt. 4 av 10 har heller ikke noen venner på skolen. Det ble nevnt innsatte befolkningen foredraget tidligere i dag. 6 av 10 av innsatte i norske fengsler, fant vi en studie i 10 norske fengsler, fant vi i 2012, at 6 av 10 hadde ingen venner på skolen. 9 av 10 kom til kort faglig. Blant de som har barn som er utsatt for mobbing, oppgir 62% at barna deres ikke hadde noen gode relasjoner til noen voksne på skolen. Så de ser at de har en god relasjon til en lærer på skolen, det forebygger mobbeproblematikk. Vi vet hvor sårbart det er å ikke ha noen venner på skolen. Og hvor sårbar du er. Har du venner, så er det venner som kan gripe inn hvis du blir mobbet, eller venner som kan si fra. Venner som bryr seg, venner du kan snakke med. Det å stå helt alene, og ikke ha noen venner, kanskje ikke ha noen gode relasjoner til lærerne, det er skummelt. Det ville ingen av oss ville vært på en sånn arbeidsplass. Vi ville søkt oss bort snarest mulig, eller blitt hjemme og syke. Det som vi finner i det første var fra en studie med 275 informanter. Dette er fra en studie med 678 informanter. Og her fant vi at 74 av guttene og 58 av jentene ikke opplever faglig mestring på skolen. De kommer til kort. De får med andre ord ikke tilpasset opplæring. Det som er verdt å merke seg er at de med nevrodiagnoser er spesielt utsatte. Og 8 av 10 opplever at med autisme opplever at barnet har liten mestringstillit. Vi prøvde å lage radardiagram, både for det faglige og for det psykosociale, men nå tok jeg det faglige her, for ikke dere hadde så dårlig tid. Men, og dere ser at de med autisme, den blå, de har mindre mestringstillit enn resten av gruppen. Nå er dette innad i blant de som strever med skolevegring. De engster seg for spesielle fag i mye større grad,
før skolevegringene viser seg. Og de har prestasjonsangst på lik linje som de andre. Men Ellen Munkhaugen fant i sin doktoravhandling i 2017 at halvparten av barna med autisme utvikler skolevegring. Så det er jo ikke overraskende når vi ser dette. Når det gjelder elever med ADHD, sammenlignet med de uten diagnose, så ser dere at de har i større grad faglige vansker. De engster seg også i større grad for å delta i spesielle fag, før skolevegringen er et fakta. Barna har prestasjonsangst og liten mestringstillit. Om 5 år så kommer vi til å si hva var det vi egentlig gjorde med de barna med nevrodiagnoser. Tidlige tegn må tas på alvor. Altså nesten 8 av 10 situasjoner, så viser skolevegringen seg allerede når barnet begynner å engste seg for å delta i gymnastikk eller norsk eller matematikk. Her kan vi sette inn tiltak og ta det på alvor. Hva er galt? For eksempel et barn som jeg var ute og snakket med her om dagen, hun ville ikke delta i gymnastikken, og det kom frem at de hadde hoppet bukk, og hun hadde hoppet og slått seg. Og vi sa, da setter vi bort den bukken. Lover at den skal vi ikke bruke noe mer. Og hun var tilbake, da var det helt greit. De enkleste løsningene er ofte de beste. Framtiden skremmer disse foreldrene. Framtiden skremmer disse barna. Mange ligger i sengen hjemme og ser i veggen. Nederlaget er stort. De mister all selvtillit, det motsatte av livsmestring. Og så er det noen fagfolk som sier at de skal gjøre det mindre koselig for disse barna å være hjemme. De skal ikke få lov til å sitte med dataen, de skal ikke få lov til å bakke boller, de skal ikke få gjøre noe koselig. Jeg har sett mange av disse 10-åringene, og mindre enn de, sitter hjemme hele dagen og venter på at mor og far skal komme fra skolen. Det er det som er situasjonen. Hvis det er noen som er så heldig å ha noen hjemme som kan gjøre det hyggelig, flott. Det er selvtillit og mestringstillit skal oppøves. En som sier, livsmestring for min datter ville være at noen tok seg tid til å møte henne der hun er. Men nå har hun vært hjemme fra skolen i 3 år og 2 timer i uken med en lærer som kommer hjem til oss. Her er alt hun får. Både hun og vi engster oss for framtiden. Barnekonvensjonens artikkel 28 og 29, begge to brytes når barn fritas for opplæringsplikt. Mange kommuner rundt i landet i dag har egne konsulenter som sitter bare og skriver fritak for opplæringsplikt når barn engster seg for å være på skolen. Det er hårreisende at vi gjør det i 2022. Det står i opplæringsloven at foreldrene skal signere. Mange foreldre føler seg pliktet. De har blitt truet med barnevernet. Hvis de ikke... 1 minutt igjen, ja. Da må jeg være veldig kjapp. Men da skal jeg bare... dette her er 2 ukers forskjell. Hun fikk en venninne på skolen som begynte på nytt. Hun hadde vært hjemme. Hun hadde flyttet skole. Vi svikter barna når vi ikke har med leke. Vi må lære litt av disse sommerskolene. Mange barn som engster seg for å være på skolen, kommer på sommerskolene. Og jeg har vært der og møtt disse barna på sommerskoler over hele landet. Det er fantastisk. Plutselig er det gøy. De klatrer, de leker, de ler. De er på tvers av aldersgrupper. Så det er ikke noe konkurranse. Det er ikke noe prestasjonspress. Back to school. Nå har det vært mye fokus på det de siste ukene. Og jeg ser jo til min skrekk at det er en psykolog som står frem og forsvarer dette. Det er ikke han som skal være syndebukken. Her er det store, tunge fagmiljøer i Norge som står bak. Og det er kjempealvorlig. CAT er en terapeutisk metode som fokuserer på å løse konkrete problemer og lære nye ferdigheter. I CAT samarbeider familien og terapeuten om å identifisere og løse barnets og familiens vansker. Altså, barnet skal behandles, foreldrene skal behandles, sånn at det kan komme tilbake til skolen. Sånn at det passer inn i en skole som virker skremmende. Det er hårreisende, og det er ikke dette programmet bare vi må stoppe, men det kommer nye. Nå holder de på i Danmark. Jeg snakket med noen professorer der som sier at nå kommer det et program som retter seg mot autister. Akkurat det samme med atferdsterapi. Lærerne, bare for å si det veldig fort, de må få større handlingsrom, og ressursene må komme til skolene. Det må kunne utløses ressurser med en gang et barn engster seg for å være på skolen, enten det er timer eller hele dager. Større vekt på lek og fysisk aktivitet i begynneropplæringen. Prosjektarbeid på tvers av elevgruppene, maks 20 elever per klasse. Hvis læreren skal ha mulighet til å ha en god relasjon til alle elevene, så må det være færre elever i klassen. Ellers er det ikke mulig. Lærerne går ned på gaten. Ungdomstrinnet, flere valgfag i ungdomstrinnet, maks 24 elever per klasse. Og vi må legge opp til, barn er forskjellige.
Noen barn lærer bedre med praktiske innfallsvinkler og fysisk aktivitet. I ungdomstrinnet bør de kunne få velge mellom en mer praktisk orientert linje og en mer teoretisk orientert linje. Jeg hopper over dette, for det Silje sa så fint, dette med barnekonvensjonen. Paragraf 9a i opplæringsloven må sikre at skolen får en handlingsplikt med skolevegring, på lik linje som mobbeparagrafen. Det er viktig. Og opplæringsloven paragraf 2 i en fjerde ledd, den må fjernes. Det må ikke være mulig å frita noen for opplæringsplikt, for det i det er, betyr opplæringsrett. Men undervisning kan skje utenfor skolens fire vegger. Det, og det kan være på teknisk museum, det kan være i skogen og bygge hytte, det kan være hva som helst. Det skal, behøver ikke. Skolen er bare et sted å være. Det er undervisningen som er viktig. Så vi må bevege oss fra et individ- og familieperspektiv til et samfunns- og rettighetsperspektiv. Og det haster, for dette er det mange barn som lider under i dag. Da klarte jeg det. Takk. Ja, vi holdt på en måte å bære deg ut nå, Marie-Lise. Ja, jeg skjønte det. Ja. Men vi trenger kompetanse og kunnskap på situasjonen til disse barna som ikke kommer seg på skolen. Og du bidrar jo til det i stor grad, og kjenner rett, så kommer du til å fortsette med det også. Du har jo reist helt fra Tønsberg, sånn at du får faktisk et gavekort. Så vær så god. Så takk for innsatsen. Takk. Da skal vi over til de som står med ansvar i virkelighetens verden. Camilla Sandstrøm Mathiasen, hun er direktør for oppvekst og utdanning i Lørenskog kommune. Hun er her i dag for å fortelle om hvordan de arbeider i Lørenskog med nettopp å forebygge skolefravær. Det var feil. Ja, takk. Nå er jeg skolesjef, og jeg kjenner jo på ansvaret nå når jeg hører forskningen bli presentert. Jeg kan snakke litt, fordi at dette er feil presentasjon. Men jeg har lyst til å takke for invitasjonen. Og så er det, som sagt, med stor ydmykhet. Jeg står her og presenterer det arbeidet som vi er i gang med i Lørenskog. Jeg vil si vi er i gang. Det er både overfor de elevene som ikke klarer å gå på skolen, de familiene som strever med akkurat altså den vanskelige situasjonen, og ikke minst de lærerne og skolelederne som også prøver å gjøre det de kan for å møte barn og familie på en god måte. Jeg skal i løpet av de 20 minuttene her dele hvordan vi har organisert arbeidet med å forhindre skolefravær i Lørenskog, bakgrunn for arbeidet vårt, litt historie, og hvordan vi nå jobber i fraværssaker. Veldig, veldig kort, et overblikk over Lørenskog kommune, som er en kommune midt mellom Oslo og Lillestrøm. Jeg bare nevner et par ting som har vært tema hos mange i dag. Det ene er pandemien som vi har vært igjennom, fordi Lørenskog er en kommune, den kommunen i landet, sammen med noen av de østre bydelene i Oslo, som hadde høye smittetrykk i hele pandemiperioden. Og da, derav, mye alternativ opplæring. Og vi synes å se at det kan ha gitt noen utslag i at særlig elever på ungdomstrinnet, at vi ser mer fravær der enn vi har gjort tidligere. Et annet moment er at vi er den kommunen i landet som vokser mest, og det har vi gjort i årevis nå. Det betyr at vi har elever ut og inn av klassemiljøene kontinuerlig. 150 flere elever nå i høst, sammenlignet med forrige skole, 150 år før. Det utfordrer de ansatte i skolene våre til å tenke helhetlig og godt rundt dette fellesskapet, den trygge basen for elever. Og det å ha fokus på å skape inkluderende fellesskap og tilhørighet som viktige premisser for arbeid med
med trygt og godt læringsmiljø og for å forhindre fravær. Ses i morgen, positivt ladet begrep, det het den første planen vi lagde i Lørenskog kommune for drøyt 10 år siden. Ble den utarbeidet tverrfaglig med bakgrunn i at vi så at vi hadde behov for bedre systematikk i fraværsoppfølgingen vår da. Alt for mange elever ble da henvist til BUP, eller det ble sendt bekymringsmeldinger til barnevernstjenesten. Og vi så et behov for, og en forventning også, om å løse utfordringer på lavest mulig nivå i saker der elever ikke klarte å komme på skolen. Den planen ble vedtatt politisk som en plan hvor man skulle øke de ansattes bevissthet på symptomer og risikofaktorer for utvikling av bekymringsfull fravær. Den ga også klare signaler om når det er grunn til å reagere og agere. Og skolenes ansvar ble tydeliggjort, og den hadde altså en tiltaksplan. Til tross for klarere føringer, et tett samarbeid mellom PPT og skole, høy grad av kreativitet fra skolenes side for å møte disse barna på arenaer, på måter som skulle hjelpe dem til å komme inn på skolen, så avdekket vi noen vonde historier med langvarig fravær, der vi ikke hadde klart å finne gode løsninger i kommunen eller i samarbeid med andre samarbeidspartnere. Både skole, PPT så behov for endring, og skolene, det ble påpekt her at barn og foreldre ble sendt fra sted til sted. Skolene opplevde også å være litt maktesløse. Ja, nå kan vi sende en henvisning til PPT med hva skjer der. Eller kanskje vi skal prøve forebyggende psykisk helsetjeneste. Vi sendte, i stedet for å kanskje spørre hva trenger dere for å kunne komme tilbake på skolen, hva trenger dere som familie, hva trenger dere som barn, hva trenger dere som skole, så har vi sendt de litt rundt omkring. Og etter hvert så ble det jo også sendt bekymringsmeldinger til barnevernstjenesten, noe som vi vet ikke løser noe alene. I Lørenskog så har vi en årrekke hatt et tverrfaglig samarbeidssystem for arbeid med barn og unge. Da vi oppdaget at her har vi nå for mange, og ett barn er for mange, som ikke kommer seg på skolen og har vært lenge hjemme, så tok vi dette opp i arbeidsutvalget i det tverrfaglige samarbeidssystemet, og i arbeidsutvalget så sitter alle virksomhetsledere for alle som jobber med barn og unge i kommunen. Fra oppvekst og utdanning, fra helse og omsorg og mestring, og fra kulturtjenesten. Den drives av en koordinator, og det er direktørene for de tre sektorene som utgjør en styringsgruppe. Så det er på en måte strukturen. Og i det tverrfaglige samarbeidssystemet vårt så diskuterte vi da tverrfaglig hva er det vi sammen skal gjøre for å komme nærmere på barn, familier og skole i disse sakene og finne løsninger sammen. Vår egen koordinator på den tiden hadde bred erfaring med arbeidsområdet og ledet arbeidet. Det ble innhentet erfaringer fra andre kommuner. Barnevernssjefen deltok i utarbeidelsen av systemet, sammen med PP-sjef, skolesjef, barnehagesjef. Og vi ble sammen et lag. Vi ville videreutvikle de rutiner vi hadde utarbeidet i SES i morgen. Og vi etablerte en struktur, et system og et tverrfaglig fraværsteam. Nå er jo SES i morgen mye mer positivt enn et fraværsteam i navnet, så det må vi se på. Men vi ble da enige om å starte et pilotprosjekt der en barnehage deltok, en barneskole og en ungdomsskole.
Vi ville se på hva tidlig innsats kunne bety, altså i samarbeid med foreldre og mellom de ansatte og laget. Målet var tidlig innsats. Det å komme tidlig inn i en skjevutvikling tidlig i barnets liv, men også tidlig når utfordringene oppstod. Og ideen er selvfølgelig å prioritere ressursene også inn for å forhindre belastningen det er for de barna og de familiene. Og selvfølgelig også store utgifter som begynner å løpe ved utenforskap. Så vi la vekt på å øke kompetansen både til ansatte og kanskje også bevisstheten til foreldre. Når er det de bør bli bekymret? Dette for å stanse den skjevutviklingen som tidlig, så tidlig som mulig og få elevene raskt tilbake. Det kom et eksempel her nå på saker hvor det er enkle løsninger som må til for at man skal kunne få snudd en utvikling. Så har vi selvfølgelig også de litt tyngre, vanskelige sakene som det også ble påpekt fra i forrige innlegg. Dette med barn med neuroutviklingsforstyrrelser, som er mer komplekst. Det er blitt vektlagt overfor foreldre dette med viktigheten av kontinuitet i hverdagen, og det la de også vekt på i barnehagen, i foreldremøtene der. Det å være på de arenaene der man opplever tilhørighet, være på de arenaene der de kan få trent seg på samspill og oppleve positive aktiviteter sammen med andre barn. Og dette gjelder selvfølgelig også på skolen. Vi ser at dette har bidratt til at foreldre er tryggere når skolen tar kontakt, hvis de oppdager en bekymring. Det gjør også at foreldrene lettere tar kontakt hvis de begynner å bekymre seg for sitt eget barns fraværssymptomer. Og det er også sånn at de ansatte i skolene, de er også mer bevisst, både skoleledere, rektorer og også lærere, hvor viktig det er at alle er der til stede, er på de arenaene der det skjer. Og så har det nok vært en kultur hos oss også, hvor det er litt vanskelig å ta den telefonen til foreldre. Du, nå har barnet ditt vært borte, vært mye syk i det siste. Kan vi ta et møte om det? Og at det oppfattes fra foreldrene som en hjelp og støtte, og at skolen vil dem vel. Det er også sånn at skolene rapporterer på fravær. Nå har det vært noen unntaksår med pandemi, men hvor vi da er spesifikt ute etter ulike typer fravær, bekymringsfullt fravær, når de rapporterer. Jeg nevnte fraværsteamet, og vi har satt sammen det tverrfaglig med representanter fra PPT, som også har koordinatoransvaret, leder dette teamet. Det er stillinger fra barnevernstjenesten, fra forebyggende psykisk helsetjeneste, fra skolehelsetjeneste og fra kommunens læringsmiljøsenter. Vårt læringsmiljøsenter de jobber både med veiledning inn mot skoler i skolemiljøsaker, men har også en alternativ opplæringsarena. Og det er også sånn at koordinator rapporterer jevnlig til meg på type saker, i hvor stor grad man lykkes, og der får jeg også muligheten til å stille litt utdypende spørsmål. Det kan jeg komme tilbake til, hvordan vi bruker det. Men disse medarbeiderne, de er håndplukket. De må ha riktig tankesett. De må både ha legitimitet og myndighet, og de må være fleksible, for de må bedrive stor grad av skreddersøm og tilpasning til de enkelte behovene i disse sakene.
Og alle disse tjenestene har avsatt ressurser til det. I tillegg så har vi i nå en fase hvor vi har da utvidet piloten til å nå fra i høst, gjelder alle våre skoler, fått støtte fra statsforvalteren i en treårsperiode. Sånn ser modellen ut. Tanken er at det er skolene selv som skal jobbe i første fase. De skal ha de første samtalene med barna, de første samtalene med foreldrene. De skal bli enige om tiltak som skal forsøkes, og de skal evaluere. Så går det videre til fraværsteamet, der man ikke lykkes med tiltakene. Og da er det slik at fraværsteamet de stiller opp med to personer i møter. Det kan være at de har samtale med barn, de kan ha samtale med, bare med foreldre, eller bare med skole og veiledning til skole. De møter to, en med skole-PPT-bakgrunn og en med helse-barnevern-faglig bakgrunn, sånn at de kan drøfte det liksom bredt faglig. Det evalueres og settes inn nye tiltak ved behov. Og da er det sånn at vi skal følge med på å bekymre oss ved, altså ved skolene, hyppig for sentkomming, og det er ganske lav terskel for å få bry seg om. Fravær i mer enn en enkelt time, flere enn fem dager, også ved sykdom, eller at barn kom på skolen, men forlater den i løpet av dagen. Og tanken er at hvis man bryr seg tidlig nok, så kan man kanskje forhindre de lange, vonde sakene og hvor man blir liggende i senga eller være på rommet sitt. Fraværsteamet. De bidrar på foreldremøter. De hjelper skolen og foreldre med rådgivning. De sikrer med lik praksis i kommunen ved at de går inn og gir den samme informasjonen. Den samme informasjonen gis år etter år, både for foreldre og for personal i skolene. De kobles inn når skolen ikke lykkes og får et nytt blikk på saken. De kan møte barn, familie eller foreldre der de har ønske om å møte dem. Vi har foreldre som ønsker at altså trenger råd med hensyn til rutiner, eller det kan være hjelp i, og råd på morgen, i de enkleste sakene. Da er de hjemme, sammen med barn og foreldre. Og koordinator orienterer meg om status i arbeidet hver 4.-6. uke. Og det er svært nyttig for å kunne forstå hva slags utfordringsbilde vi har som kommune. Det er interessant for å se, er det skoler, enkeltskoler som strever mer enn andre skoler? Er det systemer der som må endres? Er det enkeltklasser? Er det relasjonen til enkelte voksne? Er det viktig at rektor får beskjed om å gå inn i en dialog her med sin ansatt? For det vi ser er at det er et bredt spekter. Det er fra de små tingene som handler om en utrygghet i omgang med de andre i klassen sin. Det handler om en svak eller en dårlig relasjon til den voksne i klassen, til læreren. Det handler om utrygghet i noe hjemme. Det handler om krenkelser utenforskap. Det handler om ulike diagnoser som gjør det vanskelig å være i delta i det fellesskapet som klassen er. Og vi har sett at vi må jobbe med å styrke lærernes relasjonskompetanse. Der har vi et forskningsprosjekt på gang. Vi jobber tett i samarbeid med barnevernstjenesten om å utvikle og forbedre den tilpassede opplæringen. Det har vi også holdt på med noen år i alle lærerprosjektet. Og det er sånn at vi innser at vi trenger økt kompetanse om neuroutviklingsforstyrrelser, fordi vi er ikke gode nok i å skape et godt nok opplæringstilbud for den gruppen barn og unge.
Og så ser vi at noen ganger så også lovverket vårt litt komplisert når vi skal finne de gode løsningene for den enkelte. Vi har kommet et stykke på vei, men som jeg startet med, vi fremdeles bekymret for enkeltbarn og for utviklingen, og vi trenger mer kompetanse. Og det skaffer vi oss i fellesskap, både internt i kommunen og i samarbeid med øvrige samarbeidspartnere utenfor kommunen, og i samarbeid med andre kommuner. Takk for meg. Det var veldig fint å høre, og ikke minst at dere har klart å etablere en systematikk som gjør det lettere å håndtere enkeltsakene når de kommer. Så det var veldig fint for oss å få høre fra det virkelige liv. Ja. Strålende, så tusen takk. Camilla Sandstrøm Mathiassen. Da det på tide med en lunsjpause. Den varer fram til kvart på ett. Og så det sånn at ja, noen har kanskje studert her, så dere vet hvor frokostkjelleren er. Det nemlig der vi skal spise. Og så har jeg blitt lovt at det skal være, det nemlig ikke i denne bygningen. Men vi skal ut ned trappa og så til høyre. Så har blitt lovt at det noen som skal vise vei. Du? Ok. Så hvis du litt usikker, så hiv deg på og slå og følge med noen. Så vi tilbake her kvart på ett. Ok, da starter vi. Da håper jeg alle har hatt en fortreffelig lunsj, også dere som følger oss digitalt. Vi skal videre til bolk 3 i dag, som handler om innhold i opplæringen, som vi vet at artikkel 29 stiller noen krav til. Vi skal nærmere bestemt til skolemiljøet, hvor det har vært en betydelig satsing de siste årene, både på kompetanseheving og på regelverk. Men mobbetallene de ser allikevel ut til å være stabile, og hvorfor blir det da ingen endring? Og til å si noe om det, så har jeg vært så heldig å fått Tormod Idse. Han psykolog og jobber som professor ved Institutt for spesialpedagogikk på Universitetet i Oslo, og tidligere vært forskningsdirektør og forsker ved NUBU, og professor ved Læringsmiljøsenteret i Stavanger i tillegg. Så jeg spent på hva du har å fortelle oss, Tormod. Vær så god. Takk for det. Det var veldig hyggelig å bli invitert hit. Så jeg vil begynne med å si at barn har rettigheter når det gjelder skolemiljø. I opplæringsloven sin paragraf 9a så står det blant annet at alle elever har rett til et trygt og godt skolemiljø som fremgjør helse, trivsel og læring. Og videre under paragraf 9a4, aktivitetsplikt for å sikre at elever har et trygt og godt sosialt skolemiljø, så står det blant annet at når en elev sier at skolemiljøet ikke er trygt og godt, skal skolen så langt det finnes egne tiltak sørge for at eleven får et trygt og godt skolemiljø. Det samme gjelder når en undersøking viser at en elev ikke har et trygt og godt skolemiljø. Så dette er rettigheter som våre barn har. Dessverre så skjer det en del mobbing.
Mobbetallene har vært relativt stabile de siste årene, og man ser på analyser av den norske elevundersøkelsen foretatt av blant annet Vendelborg fra NTNU Samfunnsforskning, så ser man det. Dette kan synes forunderlig for noen. Det har vært mange satsinger, som du nevnte. Det har vært endringer i regelverk. Opplæringsloven har, som jeg sa, strammet grep om retten til hjelp for de som utsettes for mobbing gjennom opplæringslovens paragraf 9a og for skolens plikt til å gripe fatt i situasjonen. Likevel er det stabilitet, og man spør seg hvorfor. Det finnes for eksempel antimobbeprogrammer. Hva er grunnen til at det ikke er mer snakk om eventuelle effekter av disse? Og så videre. Før vi går inn på mulige årsaker, så må vi ta en liten kikk på tallene fra elevundersøkelsen. Som kjent er elevundersøkelsen en årlig undersøkelse som er administrert av Utdanningsdirektoratet, og elevene får si sin mening om læring og trivsel i skolen. Svarene brukes av skolen, kommunen og staten for å gjøre skolen bedre. Skolene kan invitere elever fra 5. trinn til og med VG3 til å svare på spørsmålene i elevundersøkelsen. Og det er alltid frivillig for elevene å delta. I høstsemesteret er det obligatorisk for skolen å gjennomføre elevundersøkelsen på 7. trinn, 10. trinn og VG1. Og skolene kan selv velge om de vil gjennomføre på flere trinn. I 2021 så deltok ca. 442 000 elever i elevundersøkelsen. Og dette tilsvarte 76,5% av elever fra 5. trinn til VG3. Dette tallgrunnlaget bør kunne gi et rimelig godt bilde av situasjonen i norsk skole. Og når man også ser på bortfallsprosenten, så vil det i hvert fall for uheldige former for atferd som mobbing muligens være rimelig å anta at de som ikke svarer på undersøkelsen kan ha enda høyere forekomst av dette enn de som svarer. Hvis vi ser litt på tallene som gjelder mobbing. Her ser dere en av tabellene fra Vendelborg sin rapport, og den viser hvor mange elever som årlig siden 2016 svarer at de mobbes tradisjonelt, det vil si verbal mobbing, fysisk mobbing, utestenging, 2-3 ganger i måneden eller mer av medelever på skolen, eller at de mobbes digitalt av medelever, eller at de mobbes av voksne på skolen, eller kombinasjoner av dette. Og dere ser langs den nederste linjen, som jeg har satt en rød sirkel rundt, at dette er nok så stabile tall. Ikke radikale fluktuasjoner, så siden 2016 så har andelen elever som rapporterer at de mobbes 2-3 ganger i måneden, ligget rundt 6% totalt sett. Dette tallet på 6% er jo ikke det samme for alle alderstrinn, og denne figuren viser andelen som oppgir at de mobbes 2-3 ganger i måneden eller mer i forhold til alder. Og dere ser her at det starter ganske høyt på 5. trinn oppe til venstre, på mellom 10-11%, og så synker det gradvis frem til elevene er målt i VG3, da er tallene rundt 2,5%. Så denne trenden samsvarer med tidligere norske studier og med internasjonale funn. Når det gjelder kjønn, så er de ulike kurvene her forskjeller på gutter og jenter, og dere ser at det ikke er sånn veldig store forskjeller i det som rapporteres. Hvorfor greier man ikke å redusere mobbingen, sånn som det kommer frem i disse undersøkelsene? Ja, det er ikke noe lett spørsmål å svare på, men det går an å reflektere litt rundt det. Det har vært innsatser og prioriteringer. Og i forbindelse med spørsmål knyttet til hvorvidt tiltak mot mobbing har god nok effekt, er det flere ting som diskuteres, og som har vært diskutert. Blant annet har det vært drøftet hvorvidt mobbeforskningen og tiltakene har vært for fokusert på individuelle egenskaper hos de som mobber, på bekostning av sosiale og gruppemessige faktorer i oppvekstmiljøet, og at dette kanskje kan forklare at man ikke ser sterkere reduksjoner. Men dersom man betrakter utviklingen av den internasjonale mobbeforskningen, den som foretas innenfor forskningsdesign av høy kvalitet, og tiltaksprogrammene mot mobbing som har fulgt denne forskningen, så ser en nettopp at fokus og funn samsvarer med det som man kaller moderne transaksjonsmodeller av utviklingspsykologi og utviklingspsykopatologi, som nettopp fremmer og retter fokus mot samspill mellom personfaktorer, og de sosiale kreftene i oppvekstmiljøene som barna befinner seg i.
Det viktige spørsmålet blir da, greier man å favne dette samspillet på en god nok måte til at varig endring kan inntre? I 2009 så kom en stor internasjonal metastudie fra Campbell Collaboration som sammenstilte 44 ulike antimobbeprogram etter strenge vitenskapelige krav til dokumentert effekt. Og denne studien viste dokumentasjon på at antimobbeprogrammer faktisk reduserer mobbing med rundt 20%, og at noen programmer også har ganske større effekt enn andre, og at de norske mobbeprogrammene kom ut blant de aller beste internasjonalt. Og dette er jo oppsiktsvekkende funn som vi ikke må glemme. Disse funnene er bekreftet av en oppdatert metastudie fra 2019, som er publisert i Aggression and Violent Behavior. I Norge har vi UngSinn, som evaluerer nasjonale tiltak i Norge. UngSinn har tatt utgangspunkt i den nok så brede enigheten som er til stede blant både praktikere, forskere og politikere, om at tiltak innen barn og unges psykiske helse må ha best mulig dokumentasjon på effekt. Det er noe ulike syn på hva som skal ligge til grunn for at noe har effekt, og hevde at tiltak er evidensbasert. UngSinn sine kriterier bygger derfor på flere organisasjoners syn på evidens. Og det som er tilfellet er at kriteriene de bruker er strenge, og tiltakene vurderes på en skala fra 0 til 5, hvor 5 er det høyest oppnåelige, og tilsvarer det som kalles at det foreligger en sterk dokumentasjon. For eksempel Olveus-programmet mot mobbing er vurdert etter disse kriterier, og er vurdert til nivå 5. Olveus-programmet er også med i de internasjonale metastudiene som jeg har vist til. Så det eksisterer altså tiltak mot mobbing som er funnet virksomt, etter å ha vært testet ut innenfor gode forskningsdesign. Hva er det da som skjer? Hvorfor ser vi ikke større endringer? Denne her karen har en veldig god spade, men den fungerer jo ikke hvis han ikke bruker den. Og jeg sier ikke at det Skole-Norge står og sover på en spade, for det skjer fantastisk mye godt arbeid rundt forbi. Men jeg vil rette poenget mot det å ta verktøyet i bruk. Et tiltak mot mobbing er et verktøy som kan ha blitt funnet virksomt, men bruker man det riktig? Er det faktorer som hemmer oss i å ta tiltakene i bruk på riktig måte? Og hvilke faktorer kan det være? Kanskje tiltakene må ha mer fokus på sånne potensielle hemmende faktorer? I 2011 publiserte Catherine Ware og Melanie Nind en artikkel som gjengir resultater ikke bare fra en metastudie, men av hele 52 metastudier eller systematiske reviews av skolebaserte intervensjoner, ikke bare mot mobbing, men innenfor psykisk helse og trivsel. Oversikten viste at programmene ga effekt, både i forhold til emosjonelle og akademiske utfall, men, og dette tenker jeg er viktig for oss, de studiene som ble gjennomgått av Ware & Nind viste store variasjoner i effekt, og samme intervensjon var ikke alltid like effektiv. Hva kan det bety? Er det andre faktorer som spiller inn her? Det kan vise seg viktig å vite mer om når tiltak virker, og når de ikke virker. Er noen mer virksomme for jenter enn for gutter? Hvilken rolle spiller alder? Har skoler som deltar og som får det til mye kunnskap om forebygging fra før? Kanskje noen kolleger har sterkere kultur for endring enn andre, at sånne ting kan ha hatt betydning? Ware og Nind fant i studiene evidens for en rekke interessante forhold som hadde betydning for om tiltakene virket. Og de kan vi tenke litt på. For det første gjaldt det om tiltaket var flettet inn i vanlig undervisning. Det var mange studier som viste bedre effekt når dette var tilfelle. Og man fant at det også gjorde at eventuelle skeptiske aktører, kanskje det var lærere, foreldre eller andre, hadde lettere for å anerkjenne viktigheten av disse programmene, når de også forstod at de hadde fokus på det som man kan tenke seg er å forbedre skolens kjerneoppgave, nemlig læring. Så det ga mer legitimitet. Det var også viktig at tiltakene startet med de yngre aldersgruppene, men at de også hadde trykk på opplegget gjennom alle aldersgrupper på skolen. Og en tredje faktor som var viktig var at lærere og skolepersonell kunne ta over tiltaket, slik at det ikke rant ut i sanden
når instruktørene var borte, og det trykket forsvant litt. Where on in fant også at det var viktig at man hadde en whole school approach, som involverte alle, der man jobbet med kollektive forestillinger og holdninger til implementeringen. At alle dro lasset sammen. Og til slutt så framhevde de at det de så var at implementeringsrutinene var veldig ofte et alfa og omega. De måtte være gode, og de måtte iverksettes på riktig måte. I Norge så har Egeland og med forfattere lagt ut en kronikk på Forskersonen i 2021. De representerer det som heter Nettverk for implementeringsforskning, og de setter søkelyset på nettopp det som jeg framhever. De påpeker at behandlingsmetoder og tiltak som gjennom forskning har vist seg å være effektive, i liten grad når ut til praksisfeltet på grunn av implementeringsproblemer. Videre retter de oppmerksomheten mot implementering, og hevder at det settes av for lite ressurser til dette. De sier også at det er for lite forskning på implementering, man vet enda for lite. I tillegg påpeker de at det er for få undervisningssteder som tilbyr utdanning og kurs i implementering. Og dermed at resultatet av manglende implementering er at nyutviklede og effektive tiltak og behandlingsmetoder bruker alt for lang tid på å nå ut til bruker. Har vi dermed en situasjon der barna som har det vondt kunne fått hjelp av effektive programmer, dersom det hadde vært en enda større satsing på implementeringen? Hvordan er sånne faktorer ivaretatt i våre innsatser? Where on Ind, de har jo gjort en systematisering av metastudier. De har gjort en grundig vitenskapelig analyse, og de framhever faktorer som de ser i forskningen har betydning for implementeringen. Selv om vi ikke har så mange sånne studier her hjemme å vise til, så går det kanskje an å tillate seg å ta utgangspunkt i det Where on Ind har funnet, og spekulere litt i vår kontekst når det gjelder antimobbearbeidet. Så når det gjelder implementeringen, greier skolene å opprettholde motivasjon for å bruke programmer og den type arbeid, mobilisere innsatsen sin over tid. Og et viktig poeng, er programmene gode nok til å motivere skolene? Er dette noe å tenke på for programutviklerne? Har man greid å integrere arbeidet til mobbeombudene som man har, med skolens virksomhet, slik at dette blir en pakke der aktørene drar lasset sammen? Burde elever vært mer involvert? Ser de på dette som noe de voksne skal ordne opp i? Og sist, men ikke minst, kan fokuset på mobbing ha sensitivert aktørene, slik at det rapporteres mer enn tidligere? Det vil i så fall maskere eventuelle reduksjoner. Man har sett professor Arne Holte skrive om dette når det gjelder kartlegging av psykosociale vansker generelt, og at det ser ut som det er en sensitivering som fører til mer rapportering. Så det er mange faktorer, og mye komplisert. Og la oss nå komme litt forbi disse tallene som jeg viser, og tenke på at dette er barn som har det vondt, dere. Hva med skolens fokus da, til de som har vært utsatt for mobbingen? Mitt hjertebarn, dette har vært ingen tvil om at mobbing er en form for sosial smerte som gjør vondt. Det kan sitte lenge i. Og det er tøft å leve i en hverdag som barn, hvor venner som skal være en kilde til glede og forventninger om en super fremtid, i stedet for blir en kilde til smerte fordi de er slemme mot deg. Dere har kanskje også sett en gang iblant at det har stått sånne hjerteskjærende annonser eller artikler i avisene. Og det er en grusom sosial smerte for barn som opplever at ingen kommer i bursdagen. Og det er også vondt å være forelder og se på barna sine oppleve sånne ting. Fordi det bryter med barnets grunnleggende behov om å høre til. Vi vil være med. Det er så viktig. Og det å sitte og høre stemmen si inn i hodet, jeg får ikke være med. Forferdelig. Det som vi ser er at mobbing gir alvorlige konsekvenser.
blant annet symptomer på posttraumatisk stressforstyrrelse. Det ikke evidens for at det kan gi posttraumatisk stressforstyrrelse, men symptomene kartlagt. Sånne symptomer kan være påtrengende minner og forstyrrende tanker om det vonde som har skjedd. Det kan også være symptomer på å unngå tanker, personer og steder som minner om mobbingen. Og kroppen kan være kronisk fysiologisk stresset. I vår egen studie av 1000 norske 8. og 9. klassinger, som publisert i Journal of Abnormal Child Psychology, der fant vi at 33% av de som var utsatt for mobbing, de rapporterte like høye nivåer på PTSD-symptomatikk som folk som har diagnosen PTSD. Og dette er tankevekkende, dere. For dette er veldig smertefullt og forstyrrende for de som har dette. Det påvirker evnen til å gjøre godt skolearbeid, og det påvirker evnen til å fungere sosialt og å ha det bra. Viktig også å være klar over at nå begynner forskningen også å vise at mange som er utsatt for mobbing kan ha en nok så komplekst og sammensatt symptombilde som kan involvere langt flere typer symptomer enn det man ser i forbindelse med PTSD. Vi har selv publisert en oversikt over denne forskningen i Frontiers of Psychiatry 2021. Og legg også merke til en ny studie fra NKVTS, Nasjonalt kompetansesenter for vold og traumatisk stress, som fant at alvorlig mobbing kunne påføre barn like store traumer som vold i familien. Og det var forskerne overrasket over. Det har ikke vært så mye fokus på dette tidligere. Så det ser ut til at mobbing kan gi et veldig komplekst og sammensatt symptombilde for de som er utsatt. Kan gi store problemer i forhold til skolearbeid, sosial funksjon. Og det er derfor viktig at vi også tenker på den siden av saken. Da må etableres gode nok tiltak for de som blir mobba etter at mobbingen er stoppet. En må ikke glemme denne gruppen. Så mitt hovedbudskap i dag blir derfor, ja, det finnes kunnskapsbaserte tiltak som forebygger mobbing. De har vist effekt. Vi må bruke dem. Men kanskje er det for lite kompetanse om implementering, så det må prioriteres ressurser til dette. Og mange barn sliter etter at mobbingen er stoppet. De må også gis oppmerksomhet og tiltak. Tusen takk. Da blir det en blomst, Tormod. Tusen takk for en grundig og nyansert bilde du ga oss på hvorfor vi ikke lykkes bedre med skolemiljøet. Tusen hjertelig. Takk skal du ha, Tormod Itse. Medvirkning i skolehverdagen, det er en forutsetning for å ivareta retten til utdanning. Og vi skal nå få presentert et FoU-prosjekt av om fremtidens medvirkning i skolen. Aslak Berntsen Husby, fortsatt leder av elevorganisasjonen, og Marianne Lindheim, hun er spesialrådgiver i KS, i avdeling for oppvekst og utdanning. Vær så god. Tusen takk. Du må gå bort litt, da. Du vil stå der borte. Jeg står her borte. Ja, ja. Jeg står bak her, jeg. Jeg er etter litt distanse og litt sånn. Ja, ja. Vi... Elevorganisasjon og KS, vi har sittet sammen i mange type arenaer opp igjennom, og i arbeidet med nytt læreplanverk, så snakket vi jo mye om den sterkere, mer aktive, kritiske og kreative elevrollen som vi ønsket å legge opp til i nytt læreplanverk. Og det var det stor enighet om. Vi hadde en stor konferanse som alle partene planla sammen og gjennomførte. Nå ble jeg så usikker på, var det august-september 2020, jeg tror det, om elevmedvirkning. Og så fant vi ut at vi ønsker å ha et FoU-prosjekt sammen. Det var ikke akkurat deg vi snakket med da, men det var noen andre i elevorganisasjonen før deg. Og vi ble enige om rammene for det, og så satte vi i gang. Ja. Og litt av det vi spør om, det er hvordan kan elevene få mulighet til å delta aktivt i sitt læringsarbeid? På hvilken måte legger skolen og kommunen til rette for en aktiv elevrolle?
Hvordan kan skolen og kommunen sørge for at medvirkningen skjer i praksis? Hva betyr aktivt medborgerskap for elevrollen? Og hvilke muligheter gir nytt læreplanverk? Ja, vi spør også om hvordan elevdemokratiet I skolan kan styrkes. Og under det så har vi spørsmål om på hvilken måte kan elevrådsstruktur og mandat best legge til rette for aktiv elevmedvirkning. Vi har også spurt om hvordan kan elevernes deltakelse I andre samarbeidsorganer I skolen styrkes, og hvordan kan samarbeidsorganernes mandat og struktur best legge til rette for at elever kan delta aktivt. Så vi var opptatt av både dette med aktivt læringsarbeidet og elevdemokratiet. Og så fikk vi inn mange spennende tilbud på det, og endte opp med KS Konsulent og Oxford Research, som leverte en god tilnærming til arbeidet. Som dere ser modellen, ser dere her. Og det vi kanskje var mest positivt, var at de ville etablere en tenketank, en elevenes tenketank. Sånn at vi faktisk fikk sjekka ut med elevene hele tiden. Så både sin forstudie som de lagde, sjekka de ut med elevenes tenketank. Vi har kartlagt god praksis ute I skolene, intervjuer og en kartleggingsundersøkelse som de har sjekka ut med elevenes tenketank. Og så har de gått videre på utredning av neste praksis. Der de nå I den delen og I ferd med å utvikle noen anbefalinger, men på veien så har de da lagd noen konsepter, for det alle her skjønner jo at det går an å lage noen enkle råd som kan krysses av. Dette ganske komplekst arbeid, og det disse konseptene vi skal komme litt inn på etter hvert. Men husk da at dette et arbeid som pågår. Det kan bli litt annerledes når det lanseres 23. januar. Da, det var litt reklame. Da skal dette altså lanseres. Yes, fra elevtanketanken så fikk vi jo presentert egentlig tankene deres om elevvirkning I skolen I dag. Og da fikk vi så her tilbakemelding på en mentimeter. Og ser man til dem tankene som kommer fremst, og det som blir snakket mest om, så handler det om de mer overordnede utfordringene. Det her med engasjement, det her med meninger. Og det det som settes veldig sentralt hos eleveren. Og det kan jo kanskje konkluderes med at enten så har eleveren en for lite kunnskap om elevmedvirkning som et konsept, og går veldig overordnet til verks, eller så ligger utfordringene såpass overordnet at de kommer ganske klart frem. Hvis man ser til litt det som står litt I mindre skrift også, så ser man at det handler om å påvirke undervisningen, man skal høre på eleveren, være med å bestemme, at man skal påvirkning om det som angår det, påvirkning I læringen, innspill om læremetode, så det jo at man ser jo også at eleveren også reflekterer rundt også det her med metodikken som går I læringen, at det veldig viktig at elever med på det, at man ikke føler seg hørt, og at man egentlig viser også at man har et innhold som også går mer på detaljnivå, I stedet for bare rent overordnet. Så det peker jo veldig tydelig for min del at elevtanketanken ser på elevmedvirkning som en mangel som gjennomsyrer store deler av skolesystemet. Ikke kun enkelte områder, eller kun at det en enkel fiks på enkelte områder. Det I alt man gjør, det I alt man tar I, og det I hele skoleløpet. Og det det som kan gjøre det litt vanskelig også, men også hvorfor det viktig. For det viktig å styrke elevmedvirkningen. Og det kom også du litt inn på tidligere da, Inga, med å vise til risikofaktorene, utenforskap, dårlig helse. Fordi hovedgrunnen, elevmedvirkning, det viktig for å fremme elevenes motivasjon, mestring, læring og ansvarlighet, og også da tilfredshet I eget liv. Og da kan faktisk elevmedvirkning, det å bli hørt og bli tatt med, og på mange mulige måter, være nøkkelen til den livstilfredsheten og opplevelsen av tilhørighet. Og til barn og unges psykiske helse. Og elevundersøkelsen viser at vi får det ikke helt til, og det en grunn til da å jobbe videre, sånn at vi får til dette, og kanskje må vi redefinere hele betydningen av elevmedvirkning, eller I hvert fall få en større felles forståelse av hva det dreier seg om.
Og for å finne de beste konklusjonene, så må vi også finne ut hva det som skiller Clinton fra Veten, og se på de skolene som har god praksis, og der elevene har positive opplevelser. Hva det som kjennetegneren der? Og det som går inn I kjernen på de her kjennetegnene, det handler det om valg. Det handler om, kan man definere elevdemokrati og elevvirkning som at elever velger, eller det noe som mer overordnet, en overordnet form for påvirkning? Hvis man som lærer bestemmer rammer og setter opp for eleverne sine at man skal velge innenfor de rammene, det en positiv ting, eller det ikke en positiv ting? Det vi ser, det at det positive at elever får påvirket på så overordnet plan som mulig, så tidlig I løpet som mulig, og så åpen som mulig, at elevernes stemme og meninger står sentralt. Og det gjelder hvordan det gjøres I praksis, det gjelder for elever, lærere, skoleledere og skoleeiere, men det også viktig å knytte det opp også mot det politiske nivået, at det ikke kun innad I skolesektoren vi må fokusere på, altså kun skoleeieren og alt nedfor der. Politikere må også ta sin del av ansvaret I de politiske prosessene som skjer I kommunen, kanskje spesielt knyttet opp mot når fylkesbyrådet skal bestemme skolebudsjettet, så det greit at elevene føler at det skolebudsjettet som vedtas noe de også har tilhørighet til. Og jeg kjenner jo godt det fra egen erfaring at elever blir sur når man vil kutte stort I det nå. Og så handler det også om elevvirkning som så foregår inn mot elevens forståelse av konseptet. Selv om elever har en god forståelse og kan peke på utfordringen greit, så også å gå mot en løsning at elevene har en god kjennskap til hvilket, hva elevvirkning og hva det faktisk betyr, og hvordan man kan praktisere det bedre som elev. Og da har... Disse som har jobbet med dette for oss, de har kommet fram til noen suksessfaktorer. Og det første dette med forståelse av hva elevmedvirkning At det en holdning som viser at elevmedvirkning viktig, og et trygt læringsmiljø som tilrettelegger for medvirkning. Elevene opptatt av at de trenger hjelp til å bygge de gode relasjonene seg imellom for å våge å være medvirkende. I tillegg til et godt klassemiljø så mener elevene at de må ha en innstilling selv også om å ville bidra for å styrke elevmedvirkningen. Og læreren vurderer det elevmedvirkning som viktig, men de synes det krevende å få til I praksis. Og så det viktig for lærerne også at de skal få mulighet til å benytte sitt profesjonelle skjønn, så det å klare den biten med å tilrettelegge for å få elevene inn I planleggingen, samtidig som de også skal lede arbeidet. Og så har elever og lærere uttrykt behov for at ledere bidrar til økt elevmedvirkning ved å modellere dette I lærernes profesjonsfellesskap, I elevråd, I samarbeidsutvalg og I andre arenaer der det naturlig gjennom aktiv deltakelse og trygghet og tilrettelegging. Og så peker alle på tryggheten I relasjonene. I alle relasjonene mellom elever, mellom elev og lærer, mellom lærere og mellom lærer og leder, og mellom ledere og mellom leder og skoleeier. De viktig alle sammen, og de synes å være en viktig forutsetning for å kunne lykkes med en mer gjennomgående praksis for elevmedvirkning I hele organisasjonen, enten det I klasserom eller at det I et møterom på rådhuset. Og så det neste punktet som handler om strukturelle grep. For elevene tydelige på at det må fastsettes av fast tid til møteplasser, der elevene skal kunne drøfte sakene og være medvirkende. Og de sier, viktig at lærer hjelper å legge til rette for god dialog I klassens time, som å oppfordre til å dele, ofte bra om lærere litt I bakgrunnen. Men lærere må være der, de må legge til rette, de må ikke trekke seg helt tilbake. Og det også en sånn balansegang. Og felles for lærere og skoleledere og skoleeiere som praktiserer elevmedvirkning på en god måte I dag, det at de jobber systematisk, at de beskriver forventninger til de ulike rollene, og skoleeier må påpeke at det er viktig å lykkes med gode møteplasser, og mener at det hele tiden må være en sammenheng mellom klasserom, elevråd og ungdomsråd
huske på at vi har ungdomsråd I alle kommuner, og at det må være en sammenheng I det hele for å også komme til det politiske nivået. Det siste poenget handler jo om da en gjennomgående innsats for å øke og utvikle kompetanse og innsikt, både hos elever, lærere, skoleledere og skoleeier. Og elevene, de sier, lærerne må få opplæring I elevmedvirkning. Men så de også opptatt at de må lære om det selv. De må lære om hva det faktisk, hva de kan få medvirke I, og hva det, og få trening I det. Både når det gjelder I læringsarbeidet, men også det å drive et godt elevråd og gode klassemøter. De kommunene og fylkeskommunene som arbeider gjennomgående med elevmedvirkning, som tydeliggjør sammenhengene mellom elevenes, lærernes, skoleledernes og skoleeiers ansvar og rolle for å fremme medvirkning, de synes å lykkes best. Men det innebærer en samskapende tilnærming. Og da har vi noen konsepter da, som vi snakket om, for det ikke bare noen anbefalinger. De har utviklet noen konsepter, og du begynner med å si litt om det første, Aslak. Ja, jeg sa jo I sted det her med at elever, det her med valg, og at man må inkludere elever før man har satt rammene, og det gjelder også I læringsprosessen. Et eksempel for det, som på en måte for å prøve å konkretisere det, det kan være inn mot en vurderingssituasjon. Vurdering fremmer jo læring I norsk skole, det det som målet ifølge læreplanen vår, og da det viktig at de utarbeides på en god måte. Eksempelvis, hvis en lærer begynner en slik vurderingsprosess, så utarbeider den med å stille spørsmålene til eleverne om de vil ha en skriftlig eller en muntlig vurdering, så har man degradert om hvordan denne prøven skal gjennomføres som en helhet til et valg. Da har man ikke fått lov å spille med I rammeren som har blitt satt. Rammeren satt når man har stilt spørsmålet muntlig eller skriftlig. Får man eleverne til å prøve å være med og spille med mye tidligere, mye mer åpent, om hvordan denne læringsprosessen faktisk kan gjennomføres på så overordnet nivå som mulig, så kommer lærere mest sannsynlig til å få veldig mange innspill som veldig forutsigbare og ikke kommer til å bidra så veldig masse. Noen som helt umulig å gjennomføre og kommer aldri til å skje. Men et sted mellom der så finnes det veldig mange forslag som helt perfekt og kommer til å utvikle skolen og kommer til å være midt I blinken for alle elever. Det et sted mellom det forutsigbare og kjedelige og mulige og kreative. Man finner virkelig gode forslag og elevmedvirkning som elever kan komme med. Og det gjelder ikke bare for hvordan man gjennomfører prøven rent metodemessig, men også hvilke andre faktorer som går inn på vurderingssituasjonen. Og det gjelder sånn at man skal lære bort når man skal undervise og når man skal holde foredrag, at man prøver å aktivisere eleverne før man har startet læringsprosessen. Hvis elever har eierskap til den læringsprosessen som faktisk skjer, hvis man føler at man har vært med å bidra til det arbeidet læreren sin gjør, så man naturligvis mer interessert I å bidra til et arbeid de har vært med og skapt. Og bidra til en læringsprosess som de føler at de en del av og har tilhørighet til. Og så nevnte du litt det der med å få medvirke på bare på vurdering, men det handler liksom om litt mer enn det. Det handler om at skolen skal bidra til at elevene reflekterer over sin egen læring, forstår sine egne læringsprosesser, og tilegner seg kunnskap på selvstendig vis. Og da må elevenes refleksjon og tilbakemeldinger etterspørres. Og det mange måter å gjøre det på. Det trenger ikke å være en spørreundersøkelse. Det kan være I dialogen. Og jeg tenker det som I dialogen mellom lærer og elev, men det kan også være I dialogen mellom rektor og elevene, og bruke elevrådet, fordi det handler om både den enkelte elev sin mulighet til å reflektere over egen læringsprosess sammen med læreren, men også å kunne delta I den skolebaserte vurderingen og gi en tilbakemelding I den. Men kanskje det går an å gjøre det gjennom elevrådene I større grad enn bare å sende ut en spørreundersøkelse. Gjør det litt mer sånn I dialogform. Og det samme gjelder egentlig når det kommer til kommunens arbeid med tilstandsrapport, som skal diskuteres I kommunestyret.
Her kan det også i mye større grad bygges på en dialogform, sånn at det ikke blir så... Ja, systemet jo oppe til vurdering nå, utvalg for kvalitetsutvikling, og jeg tenker det viktig at vi ikke kaster bort den mulighet til å få fram kunnskapen fra elever, fra lærere, få opp dialogen om skolen, men at vi gjør det på en måte som i en dialogform. Yes, nå litt igjen, så skal vi prøve å gå effektivt gjennom det her. Elever og skoler må også styrkes. Det gjelder så også å sørge for at absolutt alle elever kan delta i elevrådet fra første til VG3, og at opplæringen i selve elevrådsdriften styrkes. Vi tror også det viktig at man inkluderer alle elevstemmerne. Da kanskje veldig fokuset at de er minoritetsstemmerne i skolen får lov å ikke bare komme med perspektiv som lik majoriteten sin, men også sine unike perspektiv som innspiller på deres posisjon som minoriteter. Og da det forskjellige måter, så kan man altså oppstykke elever og forskjellige arbeidsgrupper med fokus på læring og medvirkning. Man kan inkludere rektor mer i arbeidet for å få en høyere person med høyere status inn. Ha også mer samarbeid på tvers av elevråd i skolen. Sammenheng mellom elever og ungdomsråd, sammenheng med andre samarbeidsorganer. Og selvfølgelig så det her med det faktiske lovverket, opplæringsloven, det som heter grunn. Det påvirker jo for eksempel om skal man ha elevråd fra første til fjerde trinn inn i opplæringsloven, eksempelvis. Og det siste bildet, det gjelder skoleeier og skoleleder som altså må bidra til å få satt elevmedvirkning på agendaen. De må bidra til en opplæring i hva medvirkning kan være og hvordan det kan styrkes. Sørge for at elever involvert i utvikling, gjennomføring og evaluering av planer og prosjekter. Ikke bare få det presentert. Det går an å arrangere temasamlinger for skoleledere for å utvikle en felles forståelse. Og det bør legges til rette for arena hvor ledere, lærere og elever sammen kan planlegge, gjennomføre og evaluere prosjekter. Sikre en god sammenheng mellom klasserom, skole, kommune og fylkeskommune. Huske på ungdomsrådet og sammenhengen her. Etterspørre elevmedvirkning i oppfølgingen av skoler og lærere. Og også synliggjøre resultater og i stort tydningen av elevmedvirkning. Og så altså kan dere høre mer om dette av elever selv, tenker vi, håper vi. Du jo, nei, ja, du representerer elevene. Ja. Den 23. januar. Dette var bra. Tusen takk for at dere har formidlet deres funn og erfaringer fra dette FOU-prosjektet. Underveis. Vi gleder oss til å høre mer. Ja. Aslak, du skal slippe å få flere blomster. Ja, tusen takk. Ja. Men Marianne skal få. Tusen takk. Det jo utrolig flotte lokaler vi har. Men man kan kjenne litt på at kanskje benkene ikke verdens mest behagelige, sånn at vi tar 3 minutter sånn rygg-benstrekk. Ingen går ut, men reiser seg og på en måte hopper litt rundt, og så vi på igjen om 3 minutter. Tenker det gjorde godt. Retten til utdanning for barn med behov for tilrettelegging har jo lenge vært viktig for barneombudet. I 2017 så publiserte barneombudet rapporten Uten mål og mening, som ga et bilde av hvordan det stod til med spesialundervisningen. Inga Bæring, barneombudet, ja. Skal nå gi oss et kort tilbakeblikk på denne rapporten, før vi skal ha en samtale mellom Inga da. Ingrid Thunheim, som er styreleder i Unge funksjonshemmede, og Monica Melby-Levåg, som er professor ved Institutt for spesialpedagogikk ved Universitetet i Oslo og leder for Senter for forskning om spesialpedagogikk og inkludering, SPED Ames. Så Inga, kjør på. Takk. Det var så godt å sitte i den stolen kontra deg, så jeg blir liksom sittende. Jeg skjønner at det en stund siden jeg gikk på husen, for jeg kan ikke huske at jeg fikk så vondt i rumpa når jeg var her. Det ble gjort veldig mye godt arbeid før jeg ble barneombud, og det blant annet rapporten Uten mål og mening.
som fra 2017, som berører veldig mye av det vi snakker om her I dag. Jeg tenkte jeg skulle bare starte med å si litt, bare sitere fra en historie fra en av disse ungdommene som vi, lest barneombudet den gangen, snakket med. Tenk deg at du 12 år, og du sensitiv for lyder. Du synes at det sosiale samspillet med andre barn vanskelig. Og sitter I et rom med 3 andre som krangler, løper rundt, kaster ting på hverandre og hyler. Det en voksen person som passer på dere, men som ikke forstår hva du strever med, og som ikke har kontroll med de andre elevene. Du vet at du har læringshull som du ønsker å ta igjen, men oppgavene du får alt for lette. Dette og lignende historier og erfaringer delte barn og unge med oss da, når det ble arbeidet med rapporten «Uten mål og mening» fra 2017. Det de kunne fortelle gjennomgående var å bli møtt med lave forventninger, lav kompetanse hos de som skulle hjelpe dem, og lavt læringstrykk. De fortalte om spesialundervisning, der de ble sittende I grupperom med elever med helt andre behov, som dette sitatet også viser, og at de fikk til dels også for enkle oppgaver. Og sammenfattningsvis så fortalte mange av dem om en følelse om et utenforskap som startet allerede med den veien ut på grupperommet. I tillegg til å snakke med elever så snakket vi også med foreldre, forskere og organisasjoner, og vi hadde også innsyn I en rekke klagesaker, og så sammenlignet vi disse funnene med det som var av forskning. Det jeg vil gjerne trekke fram I dag, litt I lys av den samtalen vi skal ha nå, det det denne rapporten viste med behov for mer kompetanse I skolen. Og særlig blant de som da satt til å utøve eller utføre spesialundervisningen. Vi så at assistenter og ufaglærte og lærere uten kompetanse på det barna strevde med, fikk et alt for stort ansvar for den opplæringen som skulle gis til disse elevene. Vi så også at spesialundervisningen ofte ga lite utbytte, og at det var tydelig ut fra elevenes fortellinger at de fikk lite utbytte, men også at det dessverre bekreftes av det vi har av forskning på dette området. Og det peker nettopp på det vi snakker om, at undervisningen gjennomføres av personell som ikke kvalifisert, og sist og ikke minst, at det man gir av undervisning ikke bygger på forskningsbasert kunnskap, om hvilken type undervisning eller tilrettelegging som virker. Og jeg synes det var interessant når vi hørte dette fra hvorfor blir ikke mobbetallene bedre? Det akkurat det samme. Hvorfor har vi ikke bedre implementering? Og det litt sånn på dette området når vi jobber med barn, så synes jeg det gjennomgående at, for å sette det litt på spissen, at vi aksepterer sosiale eksperiment I større utstrekning enn det vi gjør på andre samfunnsområder. Hvis vi kan trekke en parallell til medisinen, så satt jeg når jeg var dommer av og til og vurderte om en operasjon var forsvarlig, blant annet hofteoperasjoner. Og husker jeg hadde I hvert fall mange hofteoperasjoner med feil stilling på hofteprotesen. Så tenker jeg hvis man hadde kommet inn I medisinens verden og sagt at det du her jobber vi ikke helt etter den det som best forskning på dette området, vi har vår egen metode her på dette sykehuset. Så jeg tenker at vi må klare å finne en løsning på hvordan vi skal sikre implementering. Og så tenker jeg, nå blir det ikke mer penger fremover, og da må vi få mest mulig ut av hver krone vi bruker. Og vi får ikke mest ut av hver krone hvis vi ikke bruker pengene på en måte som forskningen sier best. Da fikk jeg ut det, det var veldig godt. For det vi også så I prosjektet uten mål og mening var at hvis vi har kvalifiserte lærere og de riktige rammene, så kunne elevene fortelle at vi gjorde et kvantesprang på et år. Ikke sant? Og så vi disse tallene med utenforskap og hvor mange som faller av, så vil jo dette være den beste samfunnsinvesteringen vi kan gjøre. Nå har det da gått 5 år siden denne rapporten, og da spørsmålet, jeg tror vi vet svaret, det veldig annerledes nå, eller står vi egentlig overfor de samme utfordringene? Vi har jo fått en stortingsmelding tett på tidlig innsats, som da har lansert flere tiltak, blant annet det spesialpedagogiske kompetanseløftet, som rettet mot kommunene og nå I gang.
og som innebærer en tilskuddsordning for kompetanseheving. Så har vi fått foreslått noen lovendringer, de har jo fortsatt ikke vedtatt, men som blant annet skal sikre at spesialundervisningen gis av faglærte med riktig kompetanse. Dette tenker jeg svært positivt, men spørsmålet hva skal til for at det blir realisert? For det hjelper nødvendigvis ikke bare for en ny lovtekst, dessverre. Det må også andre forhold som legger til rette for at dette skal gå riktig vei. Og det jeg særlig bekymret for, det mangler på ressurser både i skolen og PPT. Det hjelper ikke med økt kompetanse hvis ikke du har noen mennesker som kan bruke denne kompetansen. Og så det spørsmålet igjen tilbake til hvordan sikrer vi implementering. Man kunne jo lekt seg med tanken på at det ikke var lov og bruke penger på noe som helst uten at man visste at man gjorde det ut fra best practice. Og derfor så har vi nå, i lys av dette temaet, invitert to eksperter som nå skal hjelpe oss å peke ut en retning og si noe om vi på riktig vei. Og det da Ingrid fra Unge funksjonshemmede og Monica fra UiO. Så da skal vi da bare ta plass her, ikke sant? Ja, Da trekker vi over i salongen. Ja, og nå dere vel spent på spørsmålene. Ja. Jeg nevnte jo nå at svaret nå har vært dels kompetanse, det spesialpedagogiske kompetanseløftet. Og da har jeg lyst til å spørre dere begge, starte med deg, Monica, om vil dette løse det? Ja, det jo et komplisert spørsmål, fordi kompetanseløftet, i hvert fall sånn som jeg har sett det, det ganske mye forskjellig, og det blir implementert ganske ulikt mellom de ulike kommunene. Men det vi har vært opptatt av i det senteret som jeg leder for forskning på spesialpedagogikk og inkludering, det at det behov for en større samordning og mer på en måte retningslinje, for vi vet ganske mye fra forskning om hva som virker for ulike typer lærevansker. Vi har kunnskap om hva som har effekt for elever med dysleksi, med matematikkvansker, generelle lærevansker, men litt som Tormod sa, så blir det i veldig liten grad implementert i praksis. På et vis så kan kanskje kompetanseløftet bidra til det, men samtidig så kan man også risikere at forskjellene mellom kommunene blir enda større, og at de som da lokalisert nær universiteter og høyskoler som har sterke miljøer på det her, at de da på en måte drar ytterligere ifra, mens andre ikke får den kompetansehevingen som de trenger. Så selv om kompetanseløftet gir store muligheter, så ser jeg også veldig klare utfordringer med det. Ingrid? Ja, altså kompetanse alene er ikke nok hvis man ikke har, som du var inne på, folk til å gjøre jobben. Og det jo et stort problem for våre medlemmer at man rett og slett ikke har kompetent personal eller personal i det hele tatt. Og så vi jo veldig bekymret for de barn og unge som har sjeldne diagnoser som krever særlig spesialkompetanse. Og så bor man i Indre Billefjord, så det kanskje lengre til riktig kompetansefelt enn hvis man bor i Oslo. Da blir det store lokale forskjeller, og det jo et brudd. Ikke bare på barnerettigheter, men også på menneskerettigheter til personer med funksjonshemning. Og det vi bekymrer for oss, og bekymrer for nedprioriteringen av elevkurser for blinde og hørselshemmede elever, som ikke bare har behov for riktig kompetanse, men også har behov for et sosialt fellesskap med andre som har de samme utfordringene. Og det jo viktig, det veldig ensomt å ha noen av de utfordringene, og ha noen type funksjonshemninger. Det å møte andre i samme situasjon, veldig, veldig viktig for det sosiale fellesskapet. Men hvordan skulle man sikre da, når man nå har valgt dette, at nå skal kunnskapen ned rundt der barna eller der skolen hvordan skal man sikre at barn får like rettigheter og rik oppfølging, uavhengig om de bor i en stor eller liten kommune? Hvordan skal, hvis du hadde hatt noen råd til myndighetene på det, når de da mener at dette svaret, hvordan løser man det?
et viktig virkemiddel tenker jeg kunne vært også ha mer grundige retningslinjer til PP-tjenesten, sånn at man har veldig klare anbefalinger for hva slags type tiltak man nærmest skal få rett til hvis man har en lesevanske, eller hvis man har en matematikkvanske, eller en utviklingshemming, eller selv om alle elever forskjellige, så det også sånn at visse på en måte, grupper med lignende vansker deler visse karakteristika som gjør at at man kan på en måte si noe om hvilke type tiltak som best egnet. Man skal selvfølgelig ta hensyn til at elever forskjellige, men likevel så har vi robust kunnskap om tiltak som da virker for mange med ganske like type problemer. Og jeg tenker at den veilederen som for PP-tjenesten per i dag, den egentlig ganske sånn, den ikke så veldig konkret når det gjelder hva man skal anbefale eller hva slags tiltak som har effekt. Så jeg tror at det et virkemiddel på vei mot et mer nasjonalt likeverdig tjenestetilbud innenfor det området her, det ville vært å ha tydeligere retningslinjer for hva PP-tjenesten skal anbefale for ulike typer vansker. Da. Mm. Mm. Tenker du om det, Ingrid? Jeg er absolutt enig i det. I tillegg så vil vi heve fra behovet for økt kunnskap i lærerutdanningen. For det en ting at vi har gode spesialpedagoger, men en lærer skal jo kunne møte og ta imot alle sine elever. Da det jo betenkelig at enkelte lærerutdanninger nesten ikke inne på funksjonsutfordringer og ulike vansker som vanlige. Mm. Og læreren har lite kunnskap om hvor man bør gå og hvilke ressurser som finnes. For eksempel når skal man snakke med PPT, Statped og BUP. Så det behov for et løft på lærerutdanningen også, for å forankre det. I dag det ikke noe obligatorisk i lærerutdanningen knyttet til dette, det hele tatt? Ja, det skal være innebakt i ulike emner, men jeg tror det varierer ganske mye fra lærerutdanning til lærerutdanning også, men det har blitt bedre enn det var, men jeg helt enig med deg, Inge, at det en viktig vei å gå, og også få mer spesialpedagogisk kunnskap inn i lærerutdanningen. Jeg husker for mange år siden da jeg jobbet i PP-tjenesten, da husker jeg at vi hadde sånn samarbeidsmøte, og da møtte jeg en nyutdannet lærer som nærmest gråt på møtet og sa at hvorfor lærte vi ingenting om de elevene her? Det jo de som jeg strever med. De andre, de går nesten av seg selv. Ja. Men hva tenker dere grunnen til at vi da, hvis jeg skal si sånn fellesbetegnelse, ikke har noen gode faglige retningslinjer da, for hva som skal tilbys barn med de ulike utfordringene? Hvorfor, altså på andre felt så har det jo vært i mange, mange år. Hva grunnen til at vi ikke har fått dette på dette området? Ja, jeg tenker i hvert fall at en grunn har vært at man innenfor pedagogikk har hatt en sånn tanke om at alle så ulike, så det vi kan ikke finne tiltak som virker for mange eller virker for alle, sånn at alle barn så forskjellige, og på en måte så har det blitt en litt sånn sovepute. Hvis man sa det samme innenfor medisin, så hadde det blitt store protester. Så jeg tenker at det har vært en grunn. Også, så tror jeg også at sånn som Utdanningsforbundet for eksempel har fokusert veldig på det med metodefrihet for lærere, og at læreren selv skal kunne på en måte bestemme hva slags tiltak som skal implementeres. Og det, jeg forstår den logikken, men jeg tror den kan falle uheldig ut i forhold til akkurat da elever med vansker, fordi det skal veldig mye til at hver enkelt lærer sitter med helt oppdatert kompetanse på de ulike spesifikke gruppene. Så da tror jeg vi mister noe hvis vi fokuserer for mye på det. Så er det vel noe å akseptere med at spesialpedagogikk et eget fag? Ja. Hvis man først ikke har det særlig mye i lærerutdanningen, så må man kanskje få råd fra andre. Ja, ja. Absolutt. Hva tenker du, Ingrid? Ja, og så en større anerkjennelse, men det snakker om ganske mange barn og unge. Jeg tror ofte når vi sånne barn og unge, så bruker man ordet spesielle behov. Det liksom så spesielle og medisinske, og det så synd på dem. Men man må anerkjenne at dette mennesker, og anerkjenne at det menneskerettigheter og barns rettigheter, og at det en ganske stor gruppe. Det jo 17-18% som har en funksjonshemming, og så kommer det ulike lærevennsker i tillegg som
om at man vil møte dem i alle skoler over hele landet. Og hvis vi ikke anerkjenner hvor mange det da, hvor mange som faller utenfor og ikke får brukt sin kompetanse. Og vi, det jo i en presset tid, så det mye verdensutfordringer, da trenger vi de beste hodene. Da kan det ikke bli sånn at vi setter noen til å spille spill og hente posten i stedet for å lære seg fransk, og så viser det seg at de, det var en person som kunne vært med og løst fremtidens krigskonflikter. Så det noe med å anerkjenne kompetansen. Men igjen, Ingrid, hva, de som du representerer, hva har de noe, hvis du kan kort oppsummere, hva kjennetegner god spesialundervisning? God spesialundervisning for vår gruppe, da. Vi unge funksjonshemmede representerer jo 38 ulike organisasjoner med ca. 25 000 medlemmer med veldig ulike vansker. Men det som viktig for alle våre medlemmer, uavhengig av om du har ADHD, blind eller har cerebral parese eller muskelsykdom, jo å bli spurt. Veldig mange av våre elever blir ikke spurt. Hva ønsker du? Hva din drøm? Hva ditt håp for fremtiden? Hvordan vil du lære best? Ønsker du å være i klassen, eller ønsker du ikke å være i klassen? Det mange som ikke blir tatt med, og det jo veldig betenkelig at en av tre som får spesialundervisning blir tatt ut av klassen og tatt ut av det fellesskapet, og allerede da får beskjed om at ja, du ikke en av oss. Du skal utestenges. Og det veldig skummel beskjed å gi til et barn allerede fra det 6-7 år, at du ikke en av oss, fordi vi alle en av samfunnet. Hva sier forskningen om brukernes syn på god spesialundervisning? Jeg har ikke så mye forskning å vise til på det, men jeg tenker jo også, som du sier, at det utrolig viktig. Og jeg tenker at vi ofte har glemt det litt. Vi har fokusert på utredninger og kartlegginger og snakket med foreldre og snakket med lærere, men så har vi på en måte glemt litt det å spørre barna hva de ønsker. Og selv relativt små barn er jo ofte i stand til å kan jo uttrykke det og har klare tanker om hvordan de lærer best, for eksempel. Så når jeg tenker tilbake til tiden i PP-tjenesten, så jeg overrasket over at vi egentlig aldri hadde det som et tema, men det lenge siden jeg var i PP-tjenesten, som sagt. Men jeg håper at det har blitt bedre, at vi flinkere også til å ta med barnet på råd. Men Ingrid, har de som skal da bidra til at barn får medvirke, har de god nok kompetanse om hvordan de skal ha en dialog? Altså, dette med å stille åpne spørsmål, prøve. Altså, det jo ikke alle barn som hvis du spør, vil du det? Så svarer de, vet ikke. Altså, det der å klare å stille spørsmål på en riktig måte. Ja, det jo også anerkjenne, forstå funksjonshemming, da, hvordan det kan påvirke kommunikasjon og oppfattelse av spørsmål. Ja. Og vi har jo blitt veldig gode til å snakke med barn og ta barn med etter at man inkorporerte barnekonvensjonen. Og jeg har jo et håp om at den inkorporeringen som på vei nå med CRPD, altså menneskerettighetskonvensjonen for funksjonshemmer og forhåpentligvis i menneskerettighetsloven, vil kunne gjøre at vi må lære oss det, og vi må anerkjenne at personer med funksjonshemming og kronisk sykdom er først og fremst mennesker som alle andre. Og så litt til et siste spørsmål. Altså, skolen er vi jo blitt gode, vi måler veldig mye. Og så lurer jeg litt på liksom, hvordan skulle vi fått skolen til å måles på alle formål med opplæring? Og det litt som, det egentlig et sånt følgespørsmål. Altså, har rektorer og skoleeier i dag noe incitament for å være best i klassen på spesialundervisning? Hva slags er det, må det liksom komme i den selv at de ser den større samfunnsmessige perspektivet i dette? Eller, men er det noe som tilsier at de har noe å tjene på å være best da, når de skal rapportere på alt annet, men kanskje ikke dette? Er det noen tanker rundt det? Start med deg, Monica. Ja. Nei, jeg tenker at det ofte kan bli en sånn salderingspost, fordi at det er mange, som du sier, så er det veldig mye som de må rapportere på. Så jeg ville ønske at man også på en måte fikk et instrument som gjorde at man måtte rapportere tilbake, i hvert fall at
foreldrene hadde fått vite hvor mange timer for eksempel eleven har fått med spesialundervisning. Selv ikke det det vanlig at man får tilbakemelding om. Så man får tilbakemelding, eller får jo vite anbefalingen fra PPT og vedtaket fra skolen, men hvor mange timer eleven faktisk får, det tenker jeg at er helt vesentlig. Og hvis jeg hadde hatt barn i skolen med spesialundervisning, så hadde jeg helt klart etterspurt det fra skolen, at hvor mange timer har eleven fått av de som ble anbefalt, hvem har gjennomført timene, og når er det blitt gjort. Det tenker jeg er veldig viktig. Men man kunne jo også tenke at myndigheten gikk inn og gjorde en rapportering også på det her, på linje med nærmest de nasjonale prøvene, eller noe som da er obligatorisk å rapportere tilbake på. Da. Det er veldig vanskelig for foreldre å holde oversikt over hva barnet faktisk får, sånn som systemet fungerer per i dag. Og det er veldig mange ting som tilsier at skolen bare kan på en måte prioritere andre ting da, framfor det her. Ingrid, du skal få siste ord. Ja, vi jo veldig enige med Monica at det å få rapportere oversikt og også over kompetansen på den som gir spesialundervisninger for å avdekke den utfordringen man så i utmål og mening, som er at mange ufaglærte gir undervisning. Men jeg må jo tilbake til CRPD da, og si at alle skoleledere burde få opplæring om CRPD, og jeg tror hvis man får det og anerkjenner funksjonshemmede sine menneskerettigheter, så kan man ikke la være å ha initiativ. Fordi det er jo ingen som spør, har du initiativ for å inkludere jenter på skolen? Det tar vi som en selvfølge at alle jenter skal ha utdanning. Og like selvsagt må det være at alle barn med funksjonshemming også skal ha utdanning og skal ha rett til en utdanning som gir en fremtid. Da lar vi det bli siste ord. Vi var litt spent på hvordan denne riggen skulle bli, men det fungerte jo helt strålende. Det ble en kjempefin samtale, så tusen, tusen takk. Ingrid, du har reist langt, så du får ut gavekort. Ja. Monica har ikke reist fullt så langt, så du får blomster. Tusen takk. Og Inga får lønn. Ja, får lønn. Ja. Ja. Og da har vi kommet fram til siste bolk og siste innlegg. Men ikke mindre interessant av den grunn, laget rundt eleven. Regjeringen har jo ønsket å styrke laget rundt barn og unge i skolen, og mange er opptatt av laget. Og ikke minst ble det aktualisert under både pandemien og ikke minst streiken. Hva er det som er på plass for å få dette laget til å fungere? Og til å svare på det så har vi fått Camilla Herlofsen. Hun er førsteamanuensis ved Universitetet i Agder, og hennes forskning er knyttet til spesialundervisning, utdanningsrett og tverrfaglig samarbeid. Og vi tenker at du er den rette til å svare på dette spørsmålet. Vær så god. Tusen takk for det. Regjeringen har et ønske om å styrke laget rundt barn i skolen. Hvilke grunnsteiner må på plass for å få laget til å fungere? Det er et veldig stort oppdrag å si noe om de grunnsteinene som må på plass. Men i dette innlegget så vil jeg særlig sette fokus på tre hovedtema. Barnets behov, PP-tjenesten sin rolle og tverrfaglig samarbeid. Alle elever i Norge har en rett og en plikt til opplæring. Pliktaspektet gjør det særlig viktig at vi sørger for at alle elever får et godt opplæringstilbud. Hvordan skal alle elever få innfridd sin rett til utdanning og få et forsvarlig og likeverdig opplæringstilbud? I forskning og i stortingsmelding nummer 6, som mange har vist til i dag, så vises det til en tretrinnsmodell der innsatsen rettes mot tre nivåer av behov. Modellen illustrerer tre ulike nivåer av behov for tilpasning og tilrettelegging, og hvem som skal bidra til å gi et godt tilbud til alle barn og unge innenfor et inkluderende fellesskap. Her har vi ulike lag rundt barnet. Eleven selv og foreldrene må være en naturlig del av dette laget. Alle elever har rett på tilpasset opplæring, og her er lærere og ansatte på skolen de viktigste personene i dette laget. PP-tjenesten har også en viktig forebyggende rolle.
Mange barn har i kortere eller lengre perioder behov for særskilt tilrettelegging. Det kan innebære tilrettelegging gjennom for eksempel intensiv opplæring eller spesialundervisning. For å få til dette så er det helt nødvendig å ha god spesialpedagogisk kompetanse på skolen og så ha god støtte fra PP-tjenesten. Noen barn har varige, komplekse eller særlig omfattende behov for tilrettelegging. Og da er det særlig viktig at skolen og PP-tjenesten har den kompetansen, at de kan ivareta denne gruppen også innenfor et inkluderende fellesskap. Sentrale samarbeidspartnere da kan være for eksempel Statped, kommunehelsetjenesten eller spesialisthelsetjenesten. Ulike behov, ulik tilrettelegging og ulik sammensetning av laget. Tverrfaglig samarbeid i skolen er sentralt for elevens læring, trivsel og helse. I rapporten «Et lag rundt læreren» som kom i 2014, så skilles det mellom det skoleinterne samarbeidet og det skoleeksterne samarbeidet. I det skoleinterne samarbeidet så er det jo da så læreren og spesialpedagoger og helsesykepleiere og miljøterapeuter sentrale. I det skoleeksterne samarbeidet er PP-tjenesten sentral sammen med for eksempel ABUP og HABU. Barnets behov må stå i sentrum. Og det må være utgangspunktet for samarbeidet. Spesialpedagogisk kompetanse har en nøkkelrolle. Mangelfullt samarbeid har særlig konsekvenser for barn med langvarige og sammensatte utfordringer og deres familier. Barn og unge har av ulike grunner behov for støtte og oppfølging i kortere eller lengre perioder. Vi vet også at trygghet og mestring det henger tett sammen med læring, så vi må se hele barnets livssituasjon i en sammenheng. I mitt doktorgradsprosjekt fra 2014 så var et av hovedfunnene at eleven i liten grad hadde blitt hørt i saker gjeldende spesialundervisning. Og det var ikke synliggjort en barnets beste vurdering i dokumentene. Videre var det utfordringer med informasjonsflyten mellom skolen og PP-tjenesten i tiltakskjeden om spesialundervisning. Som nevnt så kom jo Barneombudet i 2017 med sin rapport uten mål og mening. Funn fra dette prosjektet tydet på at mange av elevene som mottar spesialundervisning ikke får et forsvarlig utbytte av opplæringen, og de har et dårligere psykosocialt skolemiljø enn andre elever, og at de hverken blir hørt eller får medvirke i opplæringen. Barneombudet uttrykte bekymring for brudd på FNs barnekonvensjon og opplæringsloven gjennom dette prosjektet. Vi er nå inne i en tid med mye endring. Vi har en ny opplæringslov på trappene. Vi har kompetanseløftet og disse dekomp og rekomp, som det kalles. Og det er jo dette med oppvekstreformen og nytt regelverk med krav om tverrfaglig samarbeid. Altså disse endringene, de vil ha betydning når det gjelder ansvar og samarbeidsformer. PP-tjenesten, de er en sentral del av laget rundt barnet. Både gjennom sakkyndighetsarbeid og forebyggende arbeid i barnehage og skole. De samarbeider med andre tjenester og andre profesjoner, og med barnet og foreldrene. Regjeringen vil at PP-tjenesten skal være mer til stede i barnehage og skole, og arbeide forebyggende og med tidlig innsats. Dette foreslås også tydeliggjort i ny opplæringslov. I Nordlandsforskning sin ferske rapport om bemanning i PP-tjenesten ga de fleste lederne uttrykk for at bemanningen i PP-tjenesten ikke er tilstrekkelig til å få utført lovpålagte oppgaver. Det var også få ledere som mener de har tilstrekkelig bemanning til å ta over oppgavene som følge av Statpeds nedskalering. Videre er et av hovedfunnene i undersøkelsen at det mangler en bevissthet rundt hvorfor man bemanner PP-tjenesten på den måten man gjør. At lederne i PP-tjenesten gir sterkt uttrykk for å være underbemannet, må tas på alvor. PP-tjenesten skal være tett på,
jobbe forebyggende, systemrettet og individrettet. PPT skal også ivareta flere oppgaver nå som Statped nedskaleres. Det må på plass en bemanningsnorm for å sikre en forsvarlig PP-tjeneste. Det er ikke samsvar mellom PP-tjenesten sine oppgaver og rammevilkårene som tjenesten har. Det finnes lite forskning på hvordan PP-tjenesten opplever det tverrfaglige samarbeidet rundt barn og unge med spesialpedagogiske behov. Jeg leder en forskningsgruppe i Senter for spesialpedagogisk forskning og inkludering, SPEDAIMS, som forsker på PP-tjenesten. I prosjektet SPEDAIMS ProSIP så spør vi, hva kjennetegner det tverrfaglige samarbeidet PP-tjenesten er involvert i, og hvordan samarbeider PP-tjenester med andre instanser for å fremme inkluderende læringsmiljø for barn med et særskilt behov for tilrettelegging. Undersøkelsen er således todelt. Den første delen er da en undersøkelse som er nasjonal, som går ut til alle ledere og PP-rådgivere i Norge. Og den sender vi ut nå i november-desember, så vi håper vi får god svarprosent der. Og så den andre delen er da en oppfølging, en kvalitativ case-studie av 6 PP-tjenester. Og vi ser veldig frem til å få mer kunnskap om PP-tjenesten og det viktige arbeidet de gjør. En sentral grunnstein som må på plass for at laget rundt barn skal fungere, er et godt tverrfaglig samarbeid. Forskning viser at det er variasjon i kvaliteten og organiseringen av tverrfaglig samarbeid. Og det er godt dokumentert at tverrfaglig samarbeid kan være utfordrende. I for mange tilfeller er samarbeidet kun rettet mot barnet, og handler i for liten grad om å styrke det samlede oppvekst- og læringsmiljøet til barnet. Det er ofte uklart hvem som skal koordinere oppfølging av tiltak, og barnet er selv for lite inkludert i samarbeidet. Vi snakker om laget rundt barnet, men her er det også sentralt at vi er på lag med barnet, og etablerer en god og en trygg relasjon med barnet. Godt tverrfaglig samarbeid handler om at ulike fagmiljøer arbeider sammen og ser tilbudene til barn og unge i en sammenheng. Internasjonal forskning basert på en metastudie fra 2020 peker på viktige faktorer som må på plass for å sikre et helhetlig tilbud for barn som trenger støtte fra flere hjelpetjenester. Jeg skal trekke frem noen her. For det første er barn og unge avhengige av å møte kvalifiserte fagfolk. For å få til et godt samarbeid er det viktig å bli kjent med de man samarbeider med. Det å ha innblikk og forståelse for hverandres profesjoner blir funnet å fremme samarbeid. Ledelsen har en sentral rolle. Det må være retningslinjer for samarbeid, struktur og koordinering av samarbeidet. Tid er sentralt, at de som skal hjelpe eleven har tid til å utvikle planer, drøfte og reflektere sammen. Avklarte roller og forventningsavklaring, å se og ta det ansvaret man har, men også føle et felles ansvar. Også positive holdninger og forpliktelse til barnets tilbud var også forhold som var viktige for å sikre et helhetlig tilbud. Informasjonsdeling er viktig for å utvikle felles forståelse og kunnskap som igjen fremmer et helhetlig tilbud, og de involverte må drøfte forhold knyttet til konfidensialitet med familien og sørge for at alle samarbeidspartnere har nødvendig informasjon. Vi skal ha et system som støtter opp om barns læring, mestring og utvikling i skolen. For at dette skal fungere, må vi ha ulik fagkunnskap og ulike profesjoner inn i skolen. Her er, som nevnt, spesialpedagogisk kompetanse helt sentralt. UH-sektoren må ruste fremtidige profesjonsutøvere til å møte behovet i praksisfeltet, både når det gjelder god fagkunnskap, men også kunnskap og ferdigheter knyttet til samarbeid. På UiA har vi faste seminarer for profesjonsutdanninger der de får kunnskap om hverandres profesjoner og om tverrprofesjonelt samarbeid. I 2014
kom rapporten «Et lag rundt læreren». Nå har vi fokus på «Et lag rundt eleven». Vi må sørge for at dette ikke bare blir honnørord, men at det bidrar til å synliggjøre hva det enkelte barn har behov for, og hvordan barnet kan få rask og helhetlig hjelp. Læreren spiller en sentral rolle. De som er med i laget rundt barnet vil variere, og det må ta utgangspunkt i barnets behov. Vi må være på lag med eleven, og sørge for at eleven blir hørt og får medvirke. Eleven er hovedpersonen i sitt eget liv. Det er ikke alltid, men ofte, nødvendig med ulik fagkompetanse for å gi et godt og helhetlig tilbud. Målet er at barnet skal få rask og riktig hjelp. Takk for meg. Camilla, dette var jo en utrolig bra sammenstilling av laget. En ganske vanskelig oppgave faktisk, å skulle på en måte ramme inn, definere, og hva skal man velge, og hva skal man velge bort. Men en super avslutning på en super dag. Så tusen takk for innlegget. Takk for det. Og helt til slutt... Inga, da tåler du da den formelle avslutningen. Ja, takk. Vær så god. Det skal gå raskt, for jeg regner med at alle er litt stiv i ryggen. Da går vi for landing. Jeg vil si tusen takk til alle dere som har holdt innlegg. Og tusen takk til alle dere som har vært her. Og så håper jeg dere blir inspirert. Og jeg har noen ønsker på veien hjem til dere. Når det gjelder dere alle som er her, så håper jeg dere har... I dag fått inspirasjon til å fortsette med å være aktiv og jobbe for at alle barn skal ikke bare ha det bra på skolen, men at skolen også skal kunne bidra til at de får et godt, ikke bare barneliv, men også voksenliv. Det var dere alle. Og så er det forskerne som er her, og akademia. Bidra i samfunnsdebatten. Når disse spørsmålene kommer opp med skolevegring, alle nye ting som kommer opp, bidra og sørg for at debatten blir mest mulig kunnskapsbasert. Av og til så er det ubehagelig å stå i det offentlige rom, men gjør det, fordi vi trenger at vi ikke har quickfix på veldig komplekse og vanskelige problemer. Så det var oppfordring til forskerne. Så er det til dere fra forvaltningen. Mange av dere sitter på nøkkelen til å gjøre endringer. Og dere har et særskilt ansvar, som man snakker om i husen. Dere har et særskilt ansvar til å sørge for at reglene er best mulig egnet til at barn kan få ivaretatt sin rett til utdanning. Og da er det jo en nøkkel, eller kanskje to, som har kommet fram i dag, og der er dere sikkert overrasket, implementering. Sørg for å lage noen systemer slik at vi bruker penger riktig. Sørg for at det blir en bro mellom kunnskapen og all den pengene vi bruker på forskning og ned i feltet som skal utøve denne kunnskapen. Det er det ene. Og det gjelder både på spesialundervisning. Vi hørte at det ikke finnes gode nok faglige veiledere på hvordan skal man gjøre dette best mulig hvis man har de og de utfordringene. Og vi hørte det også når det gjaldt mobbing. At det også mangler en bro mellom den kunnskapen man har og hvordan man jobber ute i skolen for det. For det er nedslående at vi har jobbet med å få ned mobbetallene, og så ser det fortsatt sånn ut. Da må man spørre seg om man gjør det riktig. Og så er det det siste, bemanningsnorm. Tenk at det hjelper ikke bare med å ha mye kunnskap, du må ha nok hender til å utøve den kunnskapen. Det var det jeg ville ønske å si til dere i dag. Så gå hjem og ta deres ansvar, og så møtes vi neste år.